Wow, for en fantastisk start, folkens! Kan dere se og høre oss nå? Kan dere gi en liten sånn melding i chatten hvis dere kan se og høre? Ja. Ja. Jeg ser tomler opp. Hører, ser ikke, ja, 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 hører dere, ser og hører, jupp, jupp, jupp. Dere! Da klapper vi en gang til, så sier vi tusen takk for tålmodigheten deres. Det er alltid funny. Harald i Buro Academy, han holdt en flott introduksjon her. En del av dere kjenner meg, en del av dere kjenner jeg ikke. Jeg heter Ole Arvid. Jeg elsker salg, jeg elsker personlig utvikling, og jeg elsker det å se hvordan vi kan skape mer av de tingene vi virkelig liv bort. Og det er veldig mye av det den kvelden her skal handle om. Og jeg har også en sannhet og en overbevisning om at vi skaper sammen. Så vil dere som sitter og ser på der ute foran PC-en din, eller på nettbrettet eller telefonen din, vil du være med og hjelpe til å gjøre den dagen her så bra som mulig? Yes, jeg hørte, jeg så nikking, og jeg hørte folk sa ja inni dere, det er bra. Jeg har en høy intuitiv evne og egenskap, så jeg hører når dere nikker, så det er bra. Og så kan vi bruke chatten her, som også er veldig fint. Så, jeg har et spørsmål til dere. Har dere noe å skrive på og skrive med? Jeg sa i stad, men jeg tror ikke det ble med. Det sitter et par unge gutter her i rommet jeg sitter, som sa de skulle skrive på telefonen sin. Personlig så har jeg veldig god erfaring med penn og papir. Det skjer et eller annet med oss når vi gjør det. Så det anbefaler jeg at du har med deg. Og så tenker jeg at chatten, det er et fantastisk verktøy når vi nå gjør det digitalt. Så la oss teste nå om chatten funker. Så hvis jeg stiller deg det spørsmålet her. Hva er en ting som du har lyst til å ta med deg nå fra den kvelden her, som vil gjøre morgendagen din, kanskje resten av uka, resten av året, litt bedre for deg? Hva er det? Hva er en ting du har lyst til å ta med deg herfra i dag, som kan gjøre dagen din litt bedre? Trekk pusten, kjenn på det, og så skriver du i chatten, så vi ser at den funker. Jeg ser noen som hamrer, jeg ser noen hender som hamrer løs på et tastatur, det er bra, det synes jeg er en god start. Bra, Alexander, jeg ser til og med at du vinker, takk. Strålende. Har ikke dukket opp noe svar her enda, men det er kanskje refreshing, og der masse svar, ja. Der krasjer det, så blir det borte igjen, ja, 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 blir tryggere på salg, kunnskap, visjon, inspirasjon. Kunnskap om salg, gode ideer, større verktøykasse, hvordan close, closing-teknikker, mer visdomsord fra legenden, takk skal du ha, Dennis. Hvordan skape urgency slik at man kan close oftere, introdusere for deg litt om salg, mer om ny informasjon, deilig. Så ta med deg den intensjonen din og let etter det du ønsker å ta med deg fra. Vi skal prate om ganske mye. Jeg ønsker å dele mye, og det er derfor vi er her. Jeg må bare si det nå. Det er ikke noe salgsevent av noe som er slag, så vi kommer ikke til å presentere noen produkter eller tjenester eller ingenting dere skal kjøpe. Det her er ren opplæring, inspirasjon, kunnskapsdeling, og som sagt så tror jeg vi skaper det sammen. Så det er en av mine store inspirasjoner, det er å få lov til å dele det greiene jeg har holdt på med de siste 30 årene. Så tusen takk for det. Og så har jeg et par, jeg vil kalle det disclaimers da, til alle dere som sitter og ser på. Er dere klare? Ikke tro på noe av det jeg sier. Jeg kan si det en gang til. Ikke tro på noe av det jeg sier. Test ut selv. Test ut selv, for resultatene våre kommer ikke av det vi har puttet inn i det der dataprogrammet her. Det kommer av det vi gjør. Og det er først når vi gjør ting at resultatene kommer. Det starter selvfølgelig her oppe, men så må vi ta det ut av munnen vår, og ut i hendene våre, og ut i kroppen vår, og så må vi gjøre det. Så vær så snill, de tingene som dukker opp som gode ideer, skriv de ned, test ut, og så skal vi gjøre noe av det sammen her i dag også. Sånn, det var disclaimeren. Takk. Og så, da er vi klare. Og da har jeg lyst til å begynne med å si til deg og spørre deg. I dag skal vi prate om det som for meg er det absolutt viktigste som finnes. Og når du hører det aller viktigste som finnes, det aller viktigste som finnes, hva er det som dukker opp for deg da? Er det noen som har lyst til å dele i chatten hva som dukker opp for deg når du hører ordet eller begrepet det viktigste som finnes?
Kjærlighet. Kan du gjenta spørsmålet, sier Eilen? Ja. I dag skal vi prate om det aller, aller viktigste som finnes. Når du hører det viktigste som finnes, hva som dukker opp hos deg da? Hva det viktigste som finnes? Kunnskap, frihet, mental helse, overlevelse, penger. Ja, masse, masse fantastiske forslag. Og ikke noe av det for så vidt feil, men det aller, aller viktigste som finnes, det deg. Du det aller viktigste som finnes. Og med det mener jeg at du får til flere av de ting du ønsker deg, at du har det bra, at du trives med det du gjør, at du opplever en følelse av mestring med det du gjør, at du opplever en følelse av mening med det du gjør, at du driver med noe som du setter pris på, som inspirerer deg, som motiverer deg, så at du har det bra. Jeg blitt så gammel, og jeg har begynt å bli ganske overbevist om det, at det her handler om. Det handler om å ha det bra, det handler om å få til ting, og det handler om å gjøre det som, å få til de tingene vi har lyst til å få til. Så med det utgangspunktet, så det den dagen her skal handle om, at du skal få til litt mer av de tingene som du ønsker å få til. Så da skal jeg... Og så skal jeg begynne med å... Der kom den. Og så skal jeg begynne med å fortelle at hvis du blir med til slutt, ser du den lille knotten som sitter her. En liten knott som var cirka 5 år gammel. Som hadde på det som i dag fortsatt mine favorittgadgets, nemlig AirPods mine eller høretelefonene mine. For der får jeg veldig mye inspirasjon gjennom, og jeg får veldig mye guiding gjennom guidede visualiseringer. Så jeg har laget en guidet visualisering som jeg har kalt for planteintensjonen. For det det verktøyet jeg selv har brukt, som jeg har hatt aller størst glede av de siste 18 årene etter at jeg begynte å forstå det her og leke med dette med personlig utvikling og selvutvikling, nemlig det å høre på lydfiler som hjelper meg å guide meg og se for meg målene mine og det ønskede resultatet mitt. Så den har jeg, så hvis du med her til slutt, så kommer du til å få utsendt, jeg tipper Harald, både en kopi av presentasjonen her i dag, men også denne guidingen, men det kun til de som med til slutt. Så det den eneste teaseren vi har, det ikke at du skal kjøpe noe, men rett og slett for at du skal være med til slutt, for jeg tror at budskapet her på en måte krever en helhet, og det en del ting vi skal gjennom. Så hvis du blir med til slutt, så får du den, og så får du en bonus til som jeg går gjennom hvert øyeblikk. Yes, thank you. Jeg kjenner at jeg blir ivrig, så jeg snakker litt fort, så nå skal jeg bare trekke pusten. Så jeg senker tempo litt, og så skal jeg si til deg. Hvis vi skal ha det så bra som mulig å få til de tingene vi ønsker å få til her i livet, hva det første som på plass da? Selvfølgelig, vi må vite hva det vi vil, sant? Vi må vite hva det vil, hva vi vil. Jeg bare så på chatten her at det var noen som ble kastet ut og kastet inn igjen, så det beklager jeg på det sterkeste, men vi får bare holde fokus vi som her, og så får dere koble dere på hvis dere detter ut, så kommer inn igjen. Jeg har et par tekniske karer som sitter her og jobber, men... Og det blir opptak også. Men, i alle fall, det aller viktigste for å få til det vi vil, det å vite hva vi vil. Det starter med det, å vite hva vi vil. Jeg opplever at veldig mange kan gå og være misfornøyd med ting, litt grumpy, litt grumpete, litt grumpy, og kanskje veldig sånn sur og sutrete, og litt misfornøyd med en del ting. Og så mener jeg, hva vil du da? Nei, det veldig mange som vanskelig med å finne ut og svare på hva de egentlig vil. Og det ikke så rart at vi ikke får det til da, hvis vi ikke vet hva vi vil. Så for å vite hva vi vil, for å få det til, så må vi vite hva vi vil. Så det det første spørsmålet mitt i dag. Og da har jeg lyst til å bruke ett minutt. Spørsmålet står på skjermen, jeg kan gjenta det, så jeg anbefaler deg, ta fram boka di, du som har det, ta fram telefonen din, du som har det, så skriver du ned det spørsmålet til deg selv, og så kjenner du litt på hva som dukker opp. Hva ville vært et gjennombrudd for deg? Hva noe du har skikkelig lyst til å få til, et gjennombrudd for deg, når det kommer til jobben din, til salg, til kunder, og grunnen til at du her i dag? Så sa jeg kjenne litt på det. Jeg tror en stor verdi i det å skrive ned spørsmålet, trekke pusten et par ganger, og så kjenne hva som dukker opp for deg. Ikke sant? Hva vil vært et gjennombrudd for deg? Noe som du har lyst til å få til.
Og så kikker jeg på et par av de gutta her som smiler litt. Ja, dukker opp noe. Jeg vet at det et smart spørsmål å stille seg. Egentlig så det spørsmål vi bør stille oss selv hver eneste dag. Hva jeg vil i dag? Hva jeg vil ha ut av den dagen her? Jeg ganske overbevist om at... Det noen som sier at hvis du bruker Safari som nettleser, så det bedre. På... Det står i chatten her at hvis du bruker Safari, ikke Chrome, så det bedre. Jeg beklager på det sterkeste det, at vi skulle få tekniske issues her. Bryter opp litt i flowen, men vi holder tråden og koken så godt vi kan. Chrome funker fint her, så det litt forskjellige opplevelser her. Good. Så da la jeg det tekniske være, og så går jeg tilbake til essensen i det vi skal prate om, og så... blir det som sagt en replay også hvis det noe som faller ut så du kan se det i retur, gjentagelse, repetisjon. Og jeg tror at en del av disse spørsmålene her kan det sikkert være smart å stille seg selv flere ganger også. Så tilbake til hva vil være et gjennombrudd for deg, en som sier, å bli en bedre til å forhandle, sant, bygge broer. Det helt fantastisk. Og jeg har en annen ting også ved det her. Dess mer konkret vi klarer å være på hva vi ønsker å få til, det større tror jeg sannsynligheten for at det faktisk skjer. Så... Bli verdens beste problemløser. Fantastisk, Mathias. Og da det neste spørsmål da. Når vi vet hva vi vil, så det spørsmål til. Jeg tror alle har masse ideer om hva vi ønsker oss. De aller fleste ønsker seg mer penger og mer frihet og mer nytelse og flere venner og mer sex og alle mulige sånne type ting. Og med det mer konkret vi faktisk klarer å være, og det var en dame som sa til meg med en coaching gang, hvis du ikke klarer å se for deg ønsket ditt for ditt indre øye når du lukker igjen øya dine, så har du ganske små liten sannsynlighet for å nå det. Så dess tydeligere målet ditt er, dess tydeligere bildet det er, og dess mer konkret det er det du ønsker å få til, dess større sannsynlighet er for at det skjer. Så nå bare starter vi litt her med spørsmålet. Her står det masse spennende her. Med holde mer profitable trading, disiplin må endres, lage noe for noen. Fantastisk, et gjennombrudd er å forstå visualisering, sier Daniel. Fantastisk, super mange bra ting her. Få tillit til andre grupper. Bra. Så kjempefine ting som dukker opp her. Jeg digger det. Og når vi har blitt litt tydeligere på hva vi vil, så neste spørsmål. Hva neste spørsmål da? Det hvorfor vil vi det? Så hvis du kjenner på det nå, hvorfor ønsker du det? Hvis du kjenner godt etter. Hvorfor ønsker du å bli bedre på closing, bli god på trading, etablere kontakt med andre, bli en brobygger, skape noe? Skal jeg være stille i 30 sekunder hvis jeg får til det? Hvis du får lov til å kjenne på det, det står, kjenn godt etter. Ikke tenk, her det mye rart. Kjenn. Kraften vår her. Kjenn etter. Hvorfor vil du det? Hva det vi gir deg personlig? Tilfredshet, muligheter, selge mer, familie, geografisk frihet, sant? Og kjenner det? Alle disse ordene, begrepene her, det er følelser, og det egentlig det vi på jakt etter. Så sånn jeg ser på det, så bildene av det vi ønsker oss, det selve symbolet, og så det den følelsen vi på jakt etter. Og dess oftere vi på en måte stepper inn i, tapper inn i det her målet vårt, og kjenner på den følelsen, min erfaring, dess raskere og med mindre motstand kommer det. Så det den første delen, så var det noen som snakket om visualisering, så det skal vi også snakke om etterpå. Lykke som noe jeg jobber og har lengtet etter. Fantastisk. Vekst, mestringsfølelse, trygghet og gode opplevelser. Fantastisk. Deilig. Og så har jeg et spørsmål til. Ikke sant? Først må vi vite hva vi vil, og så må vi kjenne på hvorfor vårt. Noen av dere har sikkert hørt begrepet også. Start with why. Hvorfor ønsker jeg det? Og der ligger mye av motivasjon og drivkraften vår, det ligger i hvorfor vårt. Ikke sant? For det vil kreve noe av oss å få det til. Og dess mer motivert jeg er, dess større lysten min er, dess større hvorfor mitt er, dess mer jeg villig til å på en måte
stille opp for meg selv og stå opp for meg selv for å sørge for at det faktisk skjer også. For jeg pleier å si litt som spøkfull, alle mennesker ønsker å være rike, slanke og lykkelige, men det ikke alle som gidder å gjøre noe for det, for det ikke viktig nok. Så det hvorfor vårt må være på plass. Og når vi vet det, så det en ting til også. Og det det spørsmålet her. Skriv gjerne ned det spørsmålet her også. Hvilke valg har du nå som vil kunne ta deg nærmere det her umiddelbart? Hvilke valg har du nå som vil kunne ta deg nærmere det her umiddelbart? Jeg digger alle de flotte svarene i chatten. Jeg ser at det masse både modige og modne mennesker her. Reflekterte mennesker som tør å dele med seg. Jeg synes det helt fantastisk. Tusen takk. Det var mye dypere svar her enn det jeg ofte får, så det synes jeg veldig fint. Og hvis du hører litt på det spørsmålet der, hvilke valg har du nå? Kjenner du at det litt sånn lurespørsmål som bypasser egoet vårt? Hvis jeg har spurt, hva bør du gjøre nå? Ikke sant? Så ofte gjøre, men da kommer ofte egoet litt vårt i veien. For ego, det har mest lyst til å gjøre det som komfortabelt og det det trygt på, det det ikke vil. Så det spørsmålet hvilke valg har du nå? Faktisk et veldig godt spørsmål, som du kan trene på i ulike settinger. For det bypasser og smyger seg egentlig litt sånn forbi, for du sier ikke at du skal gjøre det. Snakker bare om hvilke valg du har, så det åpner opp muligheten og valgene dine. For det uendelige muligheter i den skapelsen vi lever i her. Du har uendelige muligheter. Vi har så mye muligheter at det er ikke problemet er ikke mulighetene våre, det egentlig å velge de mulighetene som passer best for oss. Og vi har valgmuligheter. Jeg hadde en fin diskusjon med en som jeg tror her i dag, forrige dagen, om vi har fri vilje eller ei. Og det kan helt sikkert diskuteres. Men det ikke det som poenget. Men vi har frihet til å velge. Det har vi alle sammen, og det vi enige om. Vi har frihet til å velge. Så hvilke valg har du nå som kan gjøre at du oppnår, får til og gjør litt mer av de tingene i hverdagen og livet ditt som det du har lyst til? Yes. Andreas, nei, ikke tatt noe TPM i Holmestrand. Jeg en voksen mann som har drivet med personlig utvikling i 18-20 år og salg i 35 år, så det her kun egen erfarte opplevelser. Og så har jeg tatt ulike typer programmer og studert psykologi, bøker opp og ned og i mente. yes. Fantastisk. Bra. Takk alle sammen. Da vi klare til å gå litt videre. Og da kommer bonus 2. Jeg sa den første bonusen at du får en guidet lydfil, for det det verktøyet som har hjulpet meg mest i å oppnå mine mål. Fra jeg begynte å bli opptatt av det her, frem til i dag, så hører jeg stort sett daglig på et eller annet som inspirerer meg, som motiverer meg, og som gir meg fokus og retning mot det jeg ønsker. For det så mye støy her som tar oppmerksomheten min og fokuset mitt, som ikke jeg ønsker at skal ta fokuset mitt og oppmerksomheten min, så jeg må ta noen valg for å peke meg i den retningen og hjelpe meg i den retningen som jeg ønsker. Så det var den første bonusen. Bonus nummer 2, den litt mer spennende, så det Buru Academy som står for, og det jo rett og slett at vi har jo kommet ganske langt da, i forhold til dette med AI og teknologi, så de som med igjen her til slutt, de får en, Harald har kalt en Ole Arvid salgscoach AI, hvor du kan stille spørsmål. Jeg har ikke fått testet den selv enda, så jeg veldig spent på hvordan jeg skal bruke den i morgen. Så jeg ser hvor intelligente svar jeg får fra den. Så den vil også dere få, dere som med her helt til slutt. Yes, og så vil jeg bare gå sånn kjapt igjennom intensjonen, da, selv om jeg har kommet godt i gang her, intensjonen med kvelden. Nå har dere skrevet en del ting om hva dere ønsker å ha med dere ut herfra, dere har skrevet om hva dere ønsker å oppnå, hvorfor, og hvilke valg du har. Og så har vi noen intensjoner med det her også. Og en av mine intensjoner er at jeg ønsker å redefinere closing. Jeg hører så mange misforståelser rundt det med closing, og jeg hører så mye misforståelser rundt det med salg, og jeg ser at det dessverre så mange som gjør små unødvendige feil i salgsprosessen sin, som gjør at closingen trekker ut på tid, eller at det ikke skjer, og masse ting, som med enkle ting kan forenkles og gjøres bedre. Så jeg ønsker å redefinere closing, og så ønsker jeg å komme med en del nyttige påminnelser, for jeg tror at repetisjon og kanskje se ting fra ulike vinkler og hold kan gjøre oss bedre. Så det handler mye om det med påminnelser. Mye av det her har du helt sikkert hørt før. Men spørsmålet som hvordan vi bruker det. Og så det egentlig på slutten lære en prosess som gir closing hver gang alle parter tjener på det. Ser dere den der emojien? Det noen som ser den emojien som står ved siden av hver gang
hver gang kunden tjener på det, eller hver gang begge parter tjener på det. Er det noen som ser den emojien? Ser dere hva det er? Jeg prøvde å finne en wolf, men det var ikke en wolf, det var en fox, det var en rev. Hvis vi ser på scenen der, så sitter wolfen selv, og så står jeg ved siden av og holder event med Wolf of Wall Street for noen år siden. Og grunnen til at jeg tar opp det, rett og slett at det ikke alle som selger kun når alle parter tjener på det. Og det tenker jeg, det det salg handler om, for det handler om at vi kun skal selge når alle parter tjener på det. Og det det ekte salg dreier seg om. Så målet mitt med det her, og målet mitt med alt det jeg gjør egentlig, og coachingen min, og salgsprosessene min, og trainingen min, og det jeg prøver å på en måte dele da, det at at du som selger, du som hører på det her, du som tar til deg noen av sine ideene her og tester ut, at du selger til enda flere du prater med, som vi tjener på å bli kunden din. Hvis ikke du prater med tjener på å bli kunden din, da bør vi la være å selge. Det min mening. Og det ikke lenge siden jeg takket nei til et salg. Så det var intensjonen her. Redefinere closing, gode påminnelser, lære en prosess, og at vi skal selge til de som faktisk vil tjene på det. Høres det fornuftig ut? Høres det spennende ut? Det noen som nikker og gir en tommel opp på det her? Alexander sier helt sjef, Leila sier ja. Yes. Amen. Deilig. Så fint. Yes, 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 yes. Takk. Bra. Så det var intensjonen. Og da vi i gang. For headingen her var liksom hvordan mestre salg og closing. Så jeg har delt opp i noen elementer i forhold til noen steg her, men så har jeg lyst til å bare spørre dere også, før vi kommer i gang med disse stegene for å bli bedre på salg og closing, da. Hvorfor driver du med salg egentlig? Hvorfor driver du med salg egentlig? Det en tilfeldighet? Er det noe du har bevisst valgt? Og hvis du valgte det, hva var grunnen til at du valgte det? Jeg tenker at det forteller litt om oss og hva som årsaken og hvordan vi har kommet inn i det. For salg i min verden, så salg verdens absolutt mest fantastiske yrke. Når vi mestrer det. Og så det ikke nødvendigvis verdens vakreste beste yrke hvis vi ikke mestrer det. Så jeg har bare lyst til å starte veldig kort med hvorfor jeg driver med salget. Og hvorfor i mitt det har endret seg dramatisk opp gjennom årene. Jeg kom fra Kongsberg, og når jeg var 16-17 år, så kjørte jeg rundt på en Puck Maxi trådmoped. Jeg fikk ikke den mopeden jeg egentlig ville ha, så jeg hadde en Puck Maxi med sånn bagasjebrett bakpå. Litt sånn feminin moped. Feminin moped. Og en dag så kom mutteren hjem og sa, Ole Arvid, jeg skal få jobb til deg. Bare å finne på noe, mutteren. Jeg skal få jobb til deg, du skal selge blomster. Blomster? Jeg ikke noe glad i blomster, jeg. Nå jeg glad i blomster, men jeg ikke glad i blomster når jeg var 16 år. Nei, men du kan tjene penger. Kan tjene penger. Så det var min første motivasjon. Det var rett og slett fordi at jeg trengte en jobb. Mutteren hjalp meg, og jeg begynte å ville tjene egne penger. Og i min første salgsjobb så lærte jeg et par veldig interessante ting. Det første jeg lærte, det var at jeg kjørte rundt på torsdagkvelder, sånn ved 6:30-7:00 og banket dør, og skulle jeg selge på dør. Akkurat som en del av det dere gjør, eller som dere som sitter på telefonen og booker møte på telefonen, eller selger på telefonen. Så det noen tidspunkter som bedre enn andre, og så det noen områder som bedre enn andre. Så det jeg lærte, det var at der det bodde barnefamilier, der var det lite salg å få når jeg banket på sånn i 6:30-7:00, når det var barntid og leggetid. Men så hos voksne mennesker som satt og var litt mer ensomme hjemme, så kom det noen gutt på 16-17 års alderen og ville selge blomster på dør. Herregud, de hadde hitrate på 70-80%. Når jeg var smart i forhold til hvor jeg brukte tiden min. Så det var det første jeg lærte. Hvem jeg faktisk bruker tid på? Og nummer to, så lærte jeg også forskjell på hvordan jeg skulle presentere meg, for at flere hadde lyst til å kjøpe av meg. Og etter hvert så gikk det såpass bra, det hendte til og med at jeg fikk tips når jeg solgte blomster. Jeg fikk mer betalt enn det blomstene kostet. Så det var liksom første salgsjobben jeg hadde. Min andre salgsjobb, etter at jeg var blitt utdannet siviløkonom, det var da jobbet jeg i et IT-selskap som het Oracle. Da var jeg konsulent og holdt kurs, og så merket jeg meg en ting. Det var alltid selgerne som ble løftet opp på scenen. Det var de som fikk all gutsen og gloryen. Det var de som ble feiret. Det var de som fikk premien, og det var de som fikk anerkjennelsen. Og ikke nok med det, de tjente mer penger enn meg også. Det var sånn slutten av 90-tallet, tenkte jeg. Nå er jeg ferdig med å være konsulent. Nå skal jeg begynne salg. Så det var andre gangen, altså sånn profesjonelt, hvor jeg begynte med B2B-salg. Det var rett og slett på grunn av anerkjennelse, moro, penger og alle de fantastiske gledene der. Nå har jeg blitt enda litt eldre enn det. Salg er gøy, står det her, og nå er jeg helt enig i det.
og nå intensjonen min og hvorfor mitt enda større enn det, så det skal jeg dele litt etterpå. Men jeg tror det smart å ha et bevisst forhold til hvorfor vi gjør det vi gjør. Jeg tror at når vi vet hvorfor vi gjør det vi gjør, så det motivasjonsfaktor som kan gjøre at vi blir enda bedre på det. Bra. Så hvis dere ser, jeg ser litt opp og ned, så har jeg et kamera der, og så ser jeg litt på skjermen, så jeg følger med på chatten nå, så det ikke for at jeg mister dere det hele tatt, det for at jeg ønsker å få med det dere skriver, for jeg ser det så mye bra her. Jeg begynte fordi jeg ville gjøre mamma stolt, det en fantastisk utgangspunkt, Torstein, det tror jeg veldig mange av oss gjør, det å gjøre foreldrene våre stolte, og det en gave som vi skal ta med oss. Så det skal vi fortsette med også. Skape vekst, jobbe med mennesker, hjelpe mennesker. Og vi stort sett i salg hele tiden, jeg helt enig. Bra. Så dette hvorfor vårt, det viktig å ta med oss i hverdagen, og kanskje spesielt når det butter litt, kanskje. Hvis jeg ikke like motivert, hvis det en dag i november, det regner litt og litt gusten, hvorfor driver jeg egentlig med det? Kanskje på den delen av, hvorfor driver jeg med det? Åja, derfor ja. Sånn var det. Så det kan være en god påminnelse til seg selv, og stille seg selv et spørsmål innmellom. Yes, da trekker jeg pusten. Det kan dere gjøre av hvis dere vil. Og så hopper vi på. Dere klare for steg nummer 1 for å bli en, jeg vil si en master closer? Det noen her som har lyst til å bli en master closer? Close uten for mye motstand. Uten overbevisning, overtalelse og skittende triks. Det noen av de som har lyst til å lære salg uten å bruke skittende triks? Ja. Her ser jeg masse yes. Da dette steg nummer 1. Steg nummer 1, det stop talking, start doing mental training. Hæ? Mental trening. Det noen av dere som har hørt om mental trening? Ja, jeg vet at dere nikker alle sammen, for alle har hørt om mental trening. For hva det som skiller? Jeg vet at mange her driver, jeg vet at en del driver seg selv. Det mange her som jobber i selskaper og som har selgere som de kan sammenligne seg med. De har kollegaer, og det mange her som ønsker å starte for seg selv. Og så har jeg et interessant spørsmål som jeg har lurt på mange ganger, og det her begynte jeg egentlig. Jeg jobbet som Key Account Manager i den gangen heter Netcom, nå heter det Telia Sonera, for 18 år siden, og så la jeg merke den til ting. De jeg var Key Account for, de var litt yngre enn meg. De gjorde det veldig mye bedre enn meg. De hadde kulere bil enn meg. De tjente mer penger enn meg. De hadde større, åpenbar, sånn ekstern i hvert fall, suksess enn meg. Og så begynte jeg å stille spørsmål. Hva fader det de har skjønt som ikke jeg har skjønt? Hva det de vet som ikke jeg vet? Hva det de gjør som ikke jeg gjør? Og det var egentlig min introduksjon til det jeg vil kalle selvutvikling eller personlig utvikling. Og se hva det de som åpenbart har mer suksess, gjør annerledes enn de som ikke har like stor suksess. Og da begynte jeg å si at det kan ikke være i det fysiske, for det var ikke nødvendigvis de som var størst og sterkest, hadde størst biceps, eller nødvendigvis hadde det, var penest heller, hvis vi skal bruke det begrepet, eller var mest attraktiv. Det var noe annet. Så hva det andre? Hva det andre? Det selvfølgelig mindsetet vårt. Det mindsetet vårt som avgjør resultatene våre. Det ikke det fysiske. Det mindsetet vårt alt starter med. Alt starter som en tanke. Alt starter som en idé, som en eller annen inspirasjon som vi starter med. Ikke sant? Og da mental trening, det det verktøy vi bruker. Så når du hører mindset, jeg bare litt sånn nysgjerrig til dere som sitter her. Når du hører mindset, hva som dukker opp hos deg da? Mindset, hva det for noe egentlig? Rett mental innstilling, law attraction, grit, tankegangen, yes. Ikke sant? Det jo holdningen, karisma, David Goggins, sant? Det alle disse tingene her. Mindset jo egentlig, det holdningene våre. Men det også alle sannhetene vi har, altså hva vi har valgt å si sant. For det finnes ikke noe absolutt sannheter, men jeg jo programmert, så mine sannheter jo mine sannheter. Og det antagelsene mine, assumptionene mine. Kanskje noen av dere har hørt om the law of assumptions. Hvis ikke har hørt om law of assumptions, så anbefaler jeg å notere det, og så gå på YouTube etterpå, og så se noen videoer om law of assumptions. Det helt fantastisk. Det sier at det vi tror skal skje, har en sterk tendens til å faktisk skje. Ikke sant? Så antakelsene våre, så hvis jeg antar at jeg blir avvist, da, eller hvis jeg antar at for å selge, så må jeg være master pushy og sleazy og overbevise, eller hvis jeg antar at det kun 10 av de jeg prater med, av 100 jeg prater med, som har lyst til å prate med meg eller kjøpe til meg, ja, men da blir det virkeligheten min. Ikke sant? Så mindsetet vårt, det styrer mye mer enn det vi klar over. Yes.
Så det å gå inn og bli mer bevisst på holdningene mine, sannhetene mine, antagelsene mine, tankene mine, egentlig hva jeg føler også, helt essensielt. Og det her ikke noe vi bare kan prate om, folkens. Vi må gjøre mental trening. Og da spørsmålet, hva fader mental trening for noe? Hva mental trening for noe? Jeg sikker på at alle dere som har hørt det, nå sitter det noen karer foran meg, har dere hørt om mental trening før? Yes. Vet dere hva det for noe? Det trenger ikke svare høyt, men vet dere hva det for noe? Og en nikker, de andre ser litt, litt mer usikker, men vi har hørt om det, sant? For her jo ganske funny. Alle har hørt om fysisk trening. Hvis jeg vil ha bedre kondisjon, da kan jeg trene intervalltrening eller løping eller gjøre et eller annet for kondisjonstrening. Hvis jeg vil ha, øke blodpumpa mi. Hvis jeg vil ha større biceps, så kan jeg gå på gymmet, så kan jeg trene bicepsen min. Ikke sant? Så de fleste av oss har lært hvordan vi skal gjøre fysisk trening. Mens mental trening, det har vi ikke nødvendigvis lært så mye om. Jeg synes jo det bør være minst like viktig obligatorisk som fysisk trening. Er ikke det sant da? Er ikke det sant, folkens, at mental trening minst like viktig som fysisk trening? Og mental trening, det selvfølgelig veldig, veldig mange måter å se det på. Det ikke én fasit på hva det og det ikke én teknikk. Det mange teknikker, men jeg har lyst til å gå gjennom noen av de viktigste elementene av mental trening for å performe og for å skape som jeg har brukt mye selv og som jeg setter pris på. Har du lyst til å høre de? Skal vi gå gjennom de sammen? Holdning, yes. Burde vært på skolen, helt enig. Viljestyrke, konsekvens, yes. Styring av tanker og følelser vel en viktig del, ja. Og det å styre det ikke nødvendigvis like enkelt, men det å på en måte lære seg å hvilke av tankene våre, hvilke av følelsene våre, hvilke av sannhetene vi velger å holde fast i. Jeg pleier å vise den her. Hvis du tar opp pennen din, og holder den i høyre hånda di, så symboliserer det en tanke som du går og holder på, en negativ tanke. En eller annen bekymringstanke om at du kommer ikke til å få det til. Og så står du og holder den i et minutt. Det ikke så slitsomt. Hvis du går med den tanken her resten av dagen, kanskje resten av uka, du skal ha med deg på do, du skal spise mat, du skal ha med deg i senga, så du går og holder på den tanken hele tiden om at det vrient å få den til, da blir den tanken ganske slitsom etter hvert. Så vi må lære oss å slippe taket i de tankene som ikke tjener oss. Og det en øvingssak. Og det kan mental trening hjelpe oss til. Slippe tak i de tankene som ikke tjener oss. Men her har jeg noen eksempler på mental training praksis som jeg har lekt mye med, og som jeg gjør med kundene mine, både en til en og i grupper, og som jeg gjør mye selv, og som jeg gjør med kidsa mine, og så videre. Og det første rett og slett det her. Første jeg hørte, første jeg tenkte, jeg begynte å tenke på mental trening, det var se for deg ønsket resultat før det skjer. Jeg fortalte det her i stad. Jeg driver med salgskoaching, men jeg driver med salg. Jeg driver masse med salg. Jeg elsker salg. Jeg har kundemøter hver eneste uke. Og før jeg har et closing-møte, så ser jeg for meg, jeg lukker inn øynene, og så ser jeg for meg, jeg ser ikke for meg hele møtet, men jeg ser for meg selve closingen. Jeg lukker inn øynene mine, jeg puster litt dypere, slipper pusten litt dypere ned. Kjenner at jeg litt mer til stede her nå, og så ser jeg for meg kunden. Og hvis jeg skikkelig i modus, så tar jeg til og med opp telefonen min, og så finner jeg fram kunden, bildet av kunden, telefonen på Facebook eller Instagram eller et eller annet. Ikke Instagram, men på LinkedIn. Så jeg på en måte har kunden foran meg, for da det enda lettere å visualisere og se det for meg. Lukker jeg øynene mine, og så ser jeg for meg den dialogen vi har om at det her handler om noe vi gjør sammen, og nå gleder jeg meg til å bli enig med deg om hvordan vi kan skape og få til det sammen som du ønsker deg. Og så ser jeg for meg det ønskede resultatet, og så shake jeg hands, og så ser jeg ikke bare closingen, men jeg ser også det som skjer etter closingen. Jeg ser ikke bare closingen, men jeg ser at vi i gang. Så veldig ofte kan jeg se for meg at vi i en eller annen med det jeg driver med, da. For du kjenner på hva der du kan se for deg etterpå, men at jeg i en coaching-session, at jeg står på en scene, at jeg holder et foredrag eller et eller annet. Så jeg har liksom ikke bare sett closingen, jeg har sett forbi. Så jeg har sett det resultatet som jeg egentlig på jakt etter. Og så har jeg merket meg. At de gangene jeg gjør det, jeg har tatt litt ut av lufta der, folkens, så tar det med en liten klype salt, men jeg har merket meg at da hip-traten min omtrent 80% når jeg gjør det. Men så hender det at jeg blir litt, at jeg litt lat, jeg litt arrogant, litt, tar ting litt på hern, så jeg gjør det ikke, og da merker jeg at da hip-traten min lavere. Så de gangene jeg ikke har brukt 5 minutter, 3 minutter på å se for meg og gjort det der,
så kjenner jeg at titraten min dropper. Så det mental trening, et enkelt mental treningsverktøy som har gitt meg mye. Det neste, det tro på deg selv. Vi må tro på oss selv og vite at vi fortjener det. Hvis jeg spør deg nå, alle dere som sitter der, fra du var 0 til, eller fra du var 1-2 år og kunne begynne å prate og ha egne meninger, til du var 10 år, og du ville ha ting, om det var en is, om det var en ny sykkel, om det var å være lenger oppe, om det var å slippe å gjøre lekser, om det var å være ute og leke, hvor mange nei tror du fikk i løpet av de første 10 årene av din levetid? Hvor mange nei fikk du? Du fikk mange, mange, mange tusen nei hvert eneste år. Du har fått 10.000-vis av neier. Og hva skjer med oss da etter hvert? Når vi får nei, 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 nei. Sjukt mange. Det akkurat det. Og det påvirker oss. Det påvirker oss litt bevisst, men enda mer underbevisstheten vår. Alle de neiene våre gjør at veldig mange av oss, vi nøyer oss med mye mindre enn det vi har mulighet til. Så jeg anbefaler og gir dere tips og ønsker av hele mitt hjerte at alle dere som her nå, at dere begynner å si til dere selv hver eneste dag, det her har jeg gjort i mange år, eller ikke mange år, men et par år i hvert fall, jeg åpen når jeg klar for å ta imot mer. Jeg åpen når jeg klar til å ta imot mer, og jeg fortjener egentlig mer. Jeg fortjener ikke å slite og høsle og jobbe og bullshit uten å få til det jeg vil. Jeg åpen, jeg klar til å ta imot mer, jeg fortjener mer, og det gjør vi alle sammen. Vi her sammen, vi skaper sammen, og du fortjener å ha det bra, du fortjener å få til det du vil, fortjener å åpne mål der inne. Selv om det masse greier her ute som tuller til og som prøver å si noe annet, vi her for å ha det bra, vi fortjener å ha det bra. Og det også veldig mye det med mental trening, det faktisk det å kjenne det og begynne den reisen. Det ikke noe vi snur over natta det og vite at vi fortjener. Jeg har vært på masse eventer og masse ulike type sessions for å jobbe med det, for å øke min følelse av på en måte verdighet og det å fortjene. Mer frihet, mer glede, mer nytelse, bedre resultater. Og så videre. Så det starter med oss selv, og det mental trening et fantastisk verktøy til å få til, oppnå og vite at du fortjener, for vi blokker ute. Vi blokker ute. Jeg har ikke tall på hvor mange 100.000 neier jeg har fått opp gjennom livet. Ikke sant? Og det gjør noe med oss. Så vi må i hvert fall si ja til oss selv. Så begynn å si ja til deg selv mye oftere. Si ja til deg selv mye oftere. En ting til, det med mental trening, det ikke alltid vi kan styre tankene, for tankene bare dukker opp. Ikke sant? Det dukker opp. Men det vi kan gjøre er vi kan begynne å observere. Vi kan begynne å legge merke til. Vi kan begynne å se, vi kan begynne å lytte, vi kan begynne å kjenne. Så begynne å observere, se, lytt og kjenn til hva som skjer inni deg. Mesteparten av tiden, folkens, alle sammen, så går vi av fokus utover. Vi ekstremt utoverfokuserte. Og så glemmer vi at alt egentlig har startet her inne, og at dette det viktige. Dette det viktige. Det der ute en refleksjon av det her inne. Så vi må bli bedre til å snu fokuset innover, observere, se, lytte og kjenne hva som skjer i hodet ditt og i kroppen din. Det også mental trening. Bli mer oppmerksom, bli mer bevisst på hva som skjer inni deg. Hva du egentlig går og tenker på? Når du snakker med deg selv, hva du egentlig snakker om? Så bare... Bare gjør det nå. Jeg synes det helt fantastisk det å lukke igjen øynene mine, for da øynene mine tar veldig mye av fokuset mitt, så stort sett alltid når jeg driver en eller annen form for mental trening, så lukker jeg øynene. Og så pusten vår, ankret vårt, hodet vårt, tankene våre aldri til stede i øyeblikket. De alltid i fortid. Fortid kan være 10 sekunder siden, eller i fremtid. Hva skal jeg si nå? Hva skal jeg si nå? Så de aldri 100% til stede i øyeblikket. Mens pusten min og kroppen min, den har ikke noe annet valg enn å være i øyeblikket. Så når jeg lukker inn øynene for å fjerne 60-70-80% av all den informasjonen som jeg oppfatter gjennom øynene mine, så er det lettere å ha fokus. Og hvis jeg finner pusten min, så kan jeg prøve nå. Prøv nå alle dere som sitter her. Jeg skal ikke gjøre det lenge, men bare prøv nå. Lukk inn øynene dine. Legg merke til pusten din. Ikke begynne å manipulere den, men bare legg merke til den. Hvor kjenner du pusten din?
Legg merke til kroppen din. Kan du se for deg at du begynner å legge merke til å observere dine egne tanker? Hva tenker du på akkurat nå? Hva kjenner du akkurat nå? Og hvis du reduserer pusten din, så du puster enda litt saktere, og prøver å puste inn i hjertet ditt. Prøv å puste inn i brystet og hjertet ditt. Sakte innpust, 5 sekunder. Kanskje du til og med smiler mens du sitter med øynene igjen. Det er ingen som ser deg. Jeg ser deg ikke. Jeg bare fornemmer deg. Kanskje du ser meg, og det er helt greit. Hvis du smiler, trekker pusten inn i hjertet ditt. Og så legger du merke til hva du kjenner. Det gjorde en liten forskjell. For meg gjør det en liten forskjell. Hvis jeg lukker inn øynene, jeg smiler, reduserer hastigheten på pusten min, så kjenner jeg noe annet enn om jeg er her oppe av øynene opp og driver og tjaker rundt og stresser og meker. Så det er et fantastisk mentaltreningsverktøy. 2 minutter med det der er verdt 100 sider å lese i en bok. Så hvis du har 2 minutter, bruk heller det på det her enn å lese i en bok. Bra. Takk. Og så har jeg en siste. Den her er så bra, så den her vet jeg at det er mange kunder. I forrige uke så var jeg hos en kunde som jeg jobbet med 14. dag nå siden sommeren. Så det er det viktigste av alt det vi har lært. Nei, det var mye ting, men han likte veldig godt den setningen her, for den har han gjort veldig mye mer bevisst i livet sitt på alle områder. Og det var rett og slett der. Tenk på hva du tenker på gjennom å lytte til stemmen i hodet ditt. Tenk, det her er datamaskiner. Den prosesserer uendelig mengder data hele tiden. Vi er veldig opptatt av den dataen vi ser her ute, informasjonen her ute. Men den dataen som skjer her er den viktigste dataen. Så lær å bli enda mer oppmerksom på den dataen som skjer her. Yes, bra. Det var steg 1. Det var den første delen av mine refleksjoner om mentaltrening. Dette er bare et lite sett av det. Det er selvfølgelig mange flere. Men det her er et godt utgangspunkt for å starte. Se for deg ønsket resultat før det skjer. Tro på deg selv og si til deg selv. Jeg er åpen for og klar for å ta imot. Begynn å observere hva som skjer. Begynn å lytte stemmen i hodet ditt. Deilig, takk. Takk skal dere ha. Så det er det første, og så har jeg en til på mental trening. Er dere klare for det? Bra. Og det er rett og slett det her. Vi er nødt for å sette oss tydelige mål eller intensjoner om det vi ønsker å oppnå. Uten tydelige mål og intensjoner om det vi ønsker å oppnå, så går vi rundt på autopilot, og det er tilfeldigheter, omgivelser og omstendighetene som styrer oss. Vi må ta tilbake all den energien og kraften vi har puttet her ute, så må vi ta den tilbake her den hører hjemme. Den hører hjemme inni oss selv. Vi må slutte å sløse bort og gi bort energien, og tankene og ideene og sannhetene våre til alle mulige andre. Og så må vi ta den tilbake og eie det selv, og så må vi finne ut hva du ønsker å oppnå. Og en fantastisk måte å starte det på, det er å begynne å stille oss selv gode spørsmål. Hva vil du oppleve eller få til nå? Og du kan begynne med det aller enkleste. Du kan begynne med det aller enkleste, for selv det enkleste er vanskelig nok. Hva har du lyst til å spise til middag i dag? Nå har de fleste kanskje spist middag, men hva har du lyst til å spise i dag? Hva har du lyst til å gjøre i morgen? Bare det å begynne å stille seg selv gode, reflektive spørsmål om hva du ønsker. For de fleste av oss, vi er ikke trent på det i det hele tatt. Vi bare går på autopiloten vår, så styres vi av vanene og rutinene våre og alt det som skjer rundt oss. Og så er det andre som egentlig har mål for oss, eller, ikke sant? Så vi må hente tilbake det. Så begynn å trene på det. Du kan skrive ned i boka di, hva er det du ønsker å oppleve og få til nå? Vi stilte et spørsmål på en annen måte før i dag. Hva ville vært et gjennombrudd for deg? Det er liksom enda større, men hva er det du ønsker å få til nå? Det er onsdag, du har fortsatt 2 dager igjen av denne uka her. Hva er en ting du har lyst til å få til i løpet av de dagene som er igjen av uka før det blir helg? Bare det at du stiller spørsmål, så begynner det å skje andre ting inni oss. Kjenner du det? Dere som sitter og ser på rundt skjermene her. Verdien av å stille gode spørsmål. Og når vi har funnet ut av hva vi ønsker å få til, se for deg ønsket resultat. Og her har jeg en ting som jeg synes er veldig spennende.
Jeg var hos min mentor coach I forrige uke I 4 dager I Bulgaria. Hver morgen så satt jeg og min mentor ned I 15 minutter og visualiserte og så for oss målene våre. 15 minutter visualisere og se for oss målet vårt. Og da det ikke nødvendigvis det spesifikke målet for den closingen eller en kunde eller det jeg skal få til I dag, men det litt sånn større målene våre. De tingene jeg ønsker å skape og få til og hvordan jeg ønsker at livet mitt skal være. Det basert på et program, The Psychology of Life and Business. Og en av de tingene som åpenbart og som jeg selv har brukt lenge, det nettopp det med visualisering. Og jeg prater med mange om det her med, du villig til liksom, å bruke 15 minutter av dagen din på å visualisere? Du villig til å bruke 15 minutter om dagen til å skape de tingene du ønsker deg? Og der svaret for de aller fleste dessverre nei. De fleste bruker mange timer på denne energilekkasjen her. På sosiale medier og på TV-titting og på masse bullshit. Og se på sånn der, jeg har noen kids på 18-20 år, altså de der TV-programmene de ser på med drama og traumer og greier. Men å bruke 15 minutter på å skape det du selv ønsker, det det veldig, veldig, veldig få som faktisk gidder å gjøre. Det synes jeg veldig, veldig rart. Jeg synes det veldig rart at, at noen gidder å bruke 2 timer på den her, og ikke et kvarter. på å se for seg det du ønsker deg. Så jeg vet ikke om jeg får det til her, ja. Men jeg skal prøve. Her min måte å varme opp selv til det på. Så her har jeg en iPad, og her har jeg en cirka 15 minutters guide. Jeg tror dere ser det så vidt på skjermen, det kanskje litt lite. Men her har jeg en guidet visualisering til meg selv, med de tingene som viktige for meg I livet mitt, som jeg ser på hver eneste dag. Og det handler ikke bare om hvordan jeg skal oppnå målene mine, men det handler om hvordan jeg ønsker å leve livet mitt. Så her det bare ting som både representerer ting jeg ønsker å være, ting jeg ønsker å gjøre, og ting jeg ønsker å ha for å leve et godt liv. Og det her mitt viktigste verktøy, det å visualisere og se for meg det. Så jeg ser på iPaden min for å varme opp, og så lukker jeg øynene, og så sitter jeg og fortsetter å spille den filmen inni meg. Og det verktøyet, det funker. Det beviselig at det funker. Altså, det helt fantastisk hvor godt det funker. Men det gjør det her også. Så hvis jeg bruker tiden min på å se på sladder og slerv og drama og traumer og på en måte konspirasjoner her, da, ja, men så blir jo det en del av livet mitt også. Da. Så jeg vil stille, nå går jeg av her, så sier jeg, det noen av dere? The 7 habits of highly successful people. Yes, I have. Definitivt. Takk, Daniel. Det det står? En fantastisk bok. You have to... Understand before you get understood et av de hovedprinsippene av de 7 som jeg digger. Det kommer jeg litt tilbake til etterpå. Men jeg spør deg nå, alle dere som sitter her. Hvis du, jeg sier ikke at det sånn, men hvis det hadde vært sånn, at hvis du hadde brukt 15 minutter om dagen på å se for deg de tingene du ønsket deg, så hadde det doblet sannsynligheten for at du faktisk fikk det til. Jeg gjentar. Hvis du jeg ble forstyrret av 6,3 I snitt det vet jeg ikke noe om det er fint å være smart det ingenting med intellektuell ikke noe I veien med intellektuell forståelse så spørs hvordan de 6,3 I snitt har kommet men hvis dere hører på det her en gang til hvis sannsynligheten til stede at du har dobbelt så stor sannsynlighet for å oppnå målene dine hvis du bruker 15 minutter om dagen på å visualisere de hadde du giddet å bruke 15 minutter på deg selv hver dag da? Opp med en hånd, de som hadde giddet å gjøre det. Opp med en hånd. Yes, selvsagt, det flere som sier. Bruker 30, noen som sier. Jepp, 30, fantastisk. Ikke sant? For det her, og der ser jeg masse hender. Deilig. Takk. Og noen trenger kanskje bevis på at det funker. Men beviset får du ikke å lese om det. Du får ikke beviset å se på YouTube om det, fordi du tusser av bøker om alt fra The Secret og Law of Attraction og Law of Assumptions og Think and Grow Rich med Napoleon Hill. Og det drullionvis av bøker som forteller om disse prinsippene her. Men jeg kan fortelle at 15 minutter praktisk visualisering hver dag slår og gruser og mye mer verdifullt enn noen ting du kan lese I en bok. Jeg tuller ikke. Det å gjøre det, det slår absolutt
alt det du kan lese I en bok eller se på YouTube. Så sier jeg ikke at vi ikke skal lese bøker og se på det på YouTube, for det, jeg gjør det masse for å inspirere meg, men det det å gjøre det. Earl Nightingale, ja, fantastisk. Kom I noe til møtebooking, sier Kevin, ja, det blir noe om det også. Prinsippene jeg kan brukes I møtebooking, du kan se for deg det ønsker det. Jeg har tatt masse, masse tusen cold calls I mitt liv. Jeg så på meg hver dag, og jeg skrev ned på tavla mi hvor mange møter jeg skulle boke, og jeg gikk ikke hjem før jeg hadde boket så mange møter jeg skulle boke. Så det vi prater om nå, mental trening og mindset, har 100% med møteboking å gjøre, for møteboking en mental øvelse, og du må gjøre mental trening for å bli god på møteboking. Så takk for spørsmålet. Yes, bra. Så da tror jeg har fått fram poenget mitt. 15 minutter om dagen, kreativ visualisering. Og så når vi visualiserer, så en viktig ting. Det at vi må, det handler ikke bare om å se det for oss, vi må trekke inn og kjenne på følelsen. For det egentlig ikke det vi ønsker å se, vi på jakt etter. For da kan vi bare satt oss ned foran TV-en, skulle vi sett på en film eller tatt noen VR-greier, og så hadde vi kun sett det vi skulle se, og det vi ser. Det vi på jakt etter følelsen. Så vi nødt for å koble inn følelsen, koble til sansene dine, som om du allerede I målet. Ikke sant? Hvordan kjennes det ut? Nå husker jeg ikke Kevin, det var ikke Kevin kanskje, men møteboking. Hvis målet ditt for eksempel å boke 5 møter I løpet av en dag, da, bare for å ta et tall. Ikke sant? Hvordan kjennes det ut når du har boket 5 møter en dag? Hva kjenner du inni kroppen din da? Hva kjenner du I huvudet ditt da? Så kan vi bruke begreper, labels, merkelapper, stolthet, tilfredshet, men drit I merkelappen også. Gå til følelsen. Det med meg på forskjellen på følelsen og merkelappen, beskrivelsen av følelsen? La oss prøve det alle sammen nå. Prøv å tapp inn I nå. Prøv å kjenne på hvordan det kjennes ut og kjenne tilfredshet. Prøv å tenk på noe nå. Se for deg noe som gjør deg tilfreds I livet ditt. Hva som gjør deg tilfreds? Hva en ting som gjør deg tilfreds? Jeg tilfreds når jeg har gjort en god dags jobb. Når jeg har hatt en god coaching session eller en god workshop I løpet av en dag. I dag har jeg hatt et par stykker. Og jeg går hjem og jeg ferdig med det, så kjenner jeg meg tilfreds. Det fint. Det en merkelapp, det en beskrivelse på en tilstand. Drit I beskrivelsen, drit I merkelappene. Vi alt for opptatt av beskrivelser, merkelapper og forklaringer. Vi burde være mye mer opptatt av opplevelsene og følelsene. Så hvordan kjennes følelsen av å være tilfreds ut? Trekk pusten og prøv å kjenne på det. Det ikke et ord. Det en følelse. Hvor den følelsen din? Hvor kjenner du den I kroppen din? Hvor kjenner du følelsen av tilfredshet I din kropp? Eller stolthet? Eller glede? Det en treningssak, folkens. Det også en del av mental trening. Det å trene på og åpne opp for å kjenne på ulike typer følelser. Ikke bare prate om det. De fleste av oss lever alt for mye her oppe I ordene og merkelappene, og ikke I kroppen vår. Vi har fått en fantastisk kropp som har uendelige egenskaper. Hvis det noen av dere som har sett på Wim Hof pusting, så sier han «Let the body do what the body is capable of doing». Kroppen vår helt fantastisk. Den kan hile seg selv, reparere seg selv. Den har helt fantastiske evner. Det bare å gå og se på YouTube og se på «People are awesome», hva vi kan trene opp kroppen vår til. Det helt fantastiske ting vi kan trene opp kroppen vår til, hvis vi bare gidder. Og det der vi skal kjenne livet, og det der vi skal kjenne energien. Så det her oppskriften min for mental trening I forhold til å oppnå mer I business og salg. Se fra målet, hva vil du? Se fra det ønsket resultatet, trekk inn og kjenn på følelsen, og slutt å prate om det du ikke vil ha. Slutt å prate om det du ikke vil ha. Jeg hørte på et greie her for ikke så lenge siden, sa, hvordan skal du oppnå det du ønsker deg? Stop asking about what you don't want. You will get what you want when you stop asking about what you don't want. Det noen som kan tenke seg hvor mye av tiden vår vi går og tenker på og prater om det vi ikke liker og ikke vil ha? Vitenskapen sier at ca. 70% av tankene våre på negative siden av streken, altså om det vi ikke vil. Og så sier ikke noe, det ikke noe snakk om det å være positiv og ikke, sant, ikke akseptere det. Det handler bare om å slutte å be om det, slutte å prate om det, slutte å fokusere på det, eller redusere fokuset på det vi ikke vil ha, og øke fokuset på det vi vil ha. Prate mer om det, se det for å stille spørsmål, og bli mer oppmerksom på det, bli mer bevisst på det. Ikke sant? Det vårt valg. Vi har frihet å velge. Om vi ikke har fri vilje, så I hvert fall frihet å velge hva vi mer av det vi vil. Og da dette et fantastisk verktøy. Jeg ser at, jeg skal ikke si at tiden går fort, men jeg prater mye. Det greit, folkens?
Jeg må se, henger dere med her? Det interessant, dere som sitter på chatten? Reality Transurfing, jeg elsker Reality Transurfing. Jeg har lest den boka mange ganger, og det har en fantastisk YouTube, ligger på YouTube. 78 Days Reality Transurfing har jeg tatt flere ganger. Veldig interessant, ja, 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 dette bra. Supert, bra, da fortsetter jeg den, da fortsetter denne takten og tonen her, folkens. Takk. For det gjelder å stoppe meg hvis det blir for, hvis det blir for langdrukt. For nå kommer vi til steg 2, nemlig. Er noen som kan tenke seg hva det hvis du skal bli en master I å selge, og en master I closing. Først, mindset og mental trening. Nå har vi fått litt innblikk I det her, og ikke bare at jeg har pratet om det nå, vær så snill, men ta fram det her og gjør det etterpå. Lokke inn øya deres, pust, og begynne å trene på å se for dere ønsket resultat. Og hvis det noen av dere synes det vanskelig å visualisere og se for dere ønsket resultat, så det lettest å begynne med noe du kjent med. Så det du kan begynne med, måten jeg begynte å bli god på visualisering, som var noen som sa, lære meg visualisering, måten jeg lærte å bli god på visualisering, det var faktisk at jeg besøkte barndomshjemmet mitt. Jeg gikk, jeg så døra hjemme, jeg så rommet mitt, jeg var på rommet mitt, jeg så rommet til besteforeldrene mine, til mutteren og fatteren, steder jeg hadde vært til min første kjæreste, og så videre. Så jeg begynte å visualisere og se på meg steder jeg allerede har vært, for å trene opp den delen av minden min, for det en del av minden min som står for, kan vi si, fantasi da, eller visualisering. Og for de fleste av oss, når vi begynner å bli voksne, så den ikke like godt trent under lenger. Jeg har en datter på 18, hun helt rå på å se for seg ting. Hun helt grå på å manifestere, for vi har trent mye på de tingene her. Så hun ser mye bedre enn meg, gjorde det før, mens nå ser jeg mer også, fordi at jeg har trent opp den delen. Det akkurat som en muskel, akkurat som viljestyrke, som en del av det har sagt. Jeg liker ordet viljestyrke bedre enn disiplin, som en eller annen sa her. Viljestyrke, for det en power, det en kraft. Alle har en vilje inni seg. Så spørsmålet hva bruker du viljen din til? Yes, det var steg 1, mental trening og mindset. Steg 2, hva det? Hva det? Det noen som har hørt begrepet alt energi? Har du hørt det? Det noen som har hørt Nikola Teslas famous quote? When you think about the universe, think about the energy, frequency or vibrations. Det sikkert mange som har hørt det, så det sikkert en del som ikke har hørt det, som tenker at det bullshit, eller hva det for noe. Hvis vi tenker på det, alt energi, og energi alt, ikke sant? Og jeg tror mange av dere som litt yngre I hvert fall, kanskje enda mer, har hørt det enda mer, for jeg tror det enda mer vanlig å prate om det, energi, vibes, ikke sant, og hvordan det kjennes ut. Men her har jeg en liten, som jeg hørte for ikke så veldig lenge siden, nettopp den statementen på toppen der. For vi mennesker, vi har egentlig to valg. Enten kan jeg være en energy master, det vil si at jeg holder energien min høy, og så beskytter jeg meg, og så sørger jeg for at jeg ikke lekker energien min til Gud og Herman og til alt mulig, ellers kan jeg være en energy follower, så jeg følger andres energi. Så hvis jeg for eksempel tenker det her, hvis dere ser for dere det poenget her, enten om du selger på telefon, på stand, på gata, på dør, eller I et kundemøte, så kommer du inn, og så møter du en leder, eller en du skal selge til, og så kjenner du en eller annen sånn autoritetsgreie, du kjenner en eller annen sånn underlegenhet, du kjenner kanskje en sånn imposter syndrom, det noen som har kjent på det noen gang? Ja, det har vi alle sammen, definitivt. Ikke sant? Så kjenner du at du gir fra deg din energi, din power til andre mennesker. Og så lover vi oss selv, og så har vi naturlig mindre energi. Det noe av det dummeste vi kan gjøre. Vi bør trene på å være en energy master. Det vil si at vi bestemmer oss for hvilken energi denne situasjonen her krever. Hvis jeg skal boke et møte, så det kanskje en type energi. Skal jeg close et møte, det kanskje en annen energi. Skal jeg være sammen med kidsa mine, en tredje energi. Jeg sammen med vennene mine, så en fjerde energi. Jeg sammen med kona mine, så en femte energi. En tilstand, vi kan godt kalle energi en tilstand også. Det en sett av tanker, følelser, vibrasjoner, informasjon, utstråling, vibes. Bare masse forskjellige merkelapper og ord på det. Men alle skjønner egentlig intuitivt hva energi betyr. Intuitivt så vet vi hva energi betyr, gjør vi ikke det? Yes, vi gjør det. Vi kan godt si energi det vi kjenner. Energi det vi kjenner. Og vi har et energifelt rundt oss også, og vi kjenner andres energi, og andre kjenner vår energi. Så jeg har en oppfordring til dere alle sammen. Skriv ned den setningen der, og begynn å fokusere på den. Du en energy master, eller du en energy follower? Jeg vet hva jeg var. Jeg var definitivt en energy follower, og jeg har blitt bedre og bedre til å bli en energy master, som har det samme, at det jeg som bestemmer hva slags energi jeg vil ha. Jeg har trent på det.
mye. Og så jo, hvis vi hopper litt videre da, hvordan mestre vår egen energi, så vi blir en energy master. Og hvis vi ser her, det et bilde, det vet forskes på mye, og heldigvis mine forskningene catcher opp med masse gamle, mange spennende ting, og det faktisk noe som heter HeartMath Institute, The HeartMath Institute, som seriøst forskerorgan, som forsker på nettopp blant annet dette med energi og hjerte, det HeartMath, det derfra det kommer, og det derfra dette bildet her hentet. Nå ser dere på skjermen deres, hvis dere ser han øverst til høyre der, der det helt mørkt, det vil si det hverken varmt eller kaldt, oransje varmt og det blå kaldt, der står det neutral. Så hvis energien vår helt neutral, altså det spiller ikke noen rolle egentlig, det samme for meg, hva skal vi ha til middag i dag, samme for meg, ja, vil du ha kunden, det samme for meg, skal, på jobb, skal vi jobbe her eller der, skal du jobbe der eller der, det samme for meg. Hvis vi sånn samme for meg, vi nøytrale, da opplever vi ikke hverken spesielt mye varme eller kulde. Hvis du ser han i midten på øverste rad der, det her bilder som viser nettopp det her med på en måte svingninger og energier og så videre. Der står det happiness, står det der. Så når vi er lykkelige, ikke sant? Det ser hvor det lyser opp i huet, så lyser det opp rundt brystet vårt og hjertet vårt og solar plexus vårt og hele veien ned. Han blå der nede, han depressed, da det kaldt. Og det kan vi kjenne på iblant, vi kan kjenne på frykt iblant, vi kan kjenne på litt angst og depresjon iblant, alle sammen. Og det også en helt naturlig tilstand det også, men målet vårt må være å jobbe oss oppover så vi kjenner mer varme, kjenner mer glede og blir bedre til å mestre vår egen energi og ikke gi den bort til andre. Så vi har egentlig pratet litt om da, hva energi? Har vi ikke det? Hva energi? Det det vi kjenner. Det en vibrasjon, og du kan kjenne, det noen som har noen eksempler på energi? Har brukt det bildet deg selv for å lettere forstå meg og følelsene. Fantastisk, Espen. Det essensielt. Her essensiell kvantefysikk. Bra, Alexander. Helt enig. Vibrasjoner, ikke sant? Vibrasjoner handler om hastighet, og det forskjellig. Det er temperatur, det lyd og lys. Vibrasjoner i veldig ulike settinger. Ulike states, ja, sinnstilstand. Fantastisk. Yes. String theory, følelser, det masse mennesker som kan masse både om kvantefysikk og energetiske prinsipper, diggere, elskere. Åh, så deilig å være sammen med folk som glad i sånne ting. evne til å utføre arbeid, ja. Sant? Og så et spørsmål da. The laws of the universe. Yeah. Jeg har et spørsmål til dere, alle sammen. Hvor langt strekker din energi seg utenfor kroppen din, utenfor huden din? Er det noen av dere som har tenkt på denne gang? Hvor langt utenfor huden din strekker energien sin deg? Til universet, er noen som sier. Uendelig, er noen som sier. Sånt. Det helt sikkert forskjellige filosofier, forskjellige måter å måle det på. 3 meter, sier Gaute. 9 til 5. Ikke sant? Men det vi i hvert fall kan si, det er at vi kan kjenne energien til andre mennesker. Ikke bare se den, vi kan kjenne den. Hvis du kommer inn i et rom, nå sitter vi her i et ganske stort rom, jeg vet ikke hvor stort det er, 20-25 kvadratmeter, tenker jeg. Ikke sant? Du kan komme inn her, og hvis to av de karene som satt her inne, hadde sittet og kranglet og vært uenige om noe, så hadde jeg og Harald gått ut, så hadde vi kommet inn. Tror du vi hadde kjent at det var litt lurvete energi inne i det rommet her? Vi hadde det, vet du. Men hvis de hadde sittet og koset og klemmet og kysset og hatt det veldig hyggelig, hadde vi kunnet kjenne den energien også? Ja, vi hadde det, vet du. Og sånn er det med oss mennesker, og jeg helt sikker på, jeg sa det her i en workshop jeg hadde for en stund siden, hvor vi var i et stort styrerom i et selskap. Jeg sa til alle de som var der, hvis det hadde vært en person innerst, nederst i hjørnet, og det kom inn noen i døra, og det var helt mørkt øynene igjen, så er jeg helt overbevist om at vi kunne kjenne at det var noen i rommet. Vi kan kjenne energien til andre mennesker. Så derfor så har jeg en påstand til dere. Energi er det absolutt mest smittsomme som finnes. Din energi er det mest smittsomme du har. Så spørsmålet er, hva slags energi er det du ønsker å ha når du driver med salg? Hva slags energetisk tilstand i er du når du driver med salg? Er du bekymret? Eller er du overbevist? Gleder du deg, eller gir du beng? Er du spent og nervøs? Eller er du ganske trygg? Sånn. Det smitter, og det påvirker. Optimistisk? Yes. Så det å være oppmerksom på hva slags energi vi har, det kan vi også begynne å tenke på, begynne å trene på.
Hva kjenner jeg nå? Hva er min energetiske tilstand akkurat nå? Er dette den riktige energien å være i for å oppnå dette? Yes. Så da har jeg et par spørsmål til dere. Jeg anbefaler gjerne fantastisk alle refleksjoner I chatten her. Men det her kan også ting som kan skrives I boka deres. Hvordan tapper du inn I energien? Jeg brukte ordet tappe inn I anførselstegn. Jeg sa det til broren min en gang. Det ikke alle som skjønner hva du mener med å tappe inn I. Nei, men jeg tror at mange her skjønner hva det vil si å tappe inn I energien. Ikke sant? Steppe inn I energien. Jeg nærmest I tider, jeg åpner nærmest sånne energifelt for meg selv når jeg sitter hjemme og skal ha coaching, hvis jeg skal ha et kundemøte digitalt, eller ulike type ting, så det akkurat som at jeg åpner et energifelt som jeg går inn I. Og det har jeg gjort for veldig mange som ikke mestret møtebooking så veldig godt. Så tok vi rett og slett og skrev på lapper «Jeg hjelper kundene mine». Så skrev vi det på et ark, masse sånne positive statement som vi kjente på. «Jeg hjelper kundene mine», og så la vi det på gulvet. Og så sto vi bak, og så gikk vi inn på det. Nå skal jeg ikke reise meg opp her nå, for da dette etter kamera. Men så sto vi på det, og så var jeg rett og slett I det energifeltet om at jeg hjelper kundene mine. Så sto de der og ringte for å boke møter. Og du som spurte om det, kommer vi nå inn på møteboking? Ja, det et av de mentale, energetiske prinsippene, for eksempel ved møteboking. Det å steppe inn I energien av det du ønsker. Salg handler om å hjelpe andre, det vet alle. Det ikke alltid vi gjør det, men det det som fokuset. Så hvordan tapper du inn I energien din? Hva slags teknikker bruker du? Jeg bruker musikk, jeg bruker gulvanker, jeg bruker pusten min, jeg bruker iPaden min, ser på bilder, jeg hopper opp og ned, jeg rister, jeg bruker kroppen min, så det mange måter å tappe inn energien på. Det handler om at du finner en måte hvor du tapper inn I energien din. Og så har jeg et spørsmål som jeg veldig, veldig, veldig glad I. Jeg ikke sikkert dere like glad I det, men det betimelig å spørre seg, hva dine største energilekkasjer? Hva du sløser energien din på som ikke har all verdens verdi? Og nå jeg spent på å se om det dukker opp noen ærlige svar I chatten her. Se for meg ting jeg takknemlig for, det fantastisk, negative folk. Mobilbruk, sosiale medier, stress. Ja, nåværende jobb noen som sier også. Yes. Ikke sant? Vi må jobb, mobiltelefon, sosiale medier, jepp. Jeg tror veldig mange av oss sløser bort energien vår på veldig mange ting som egentlig ikke tjener oss. Så da har jeg et godt spørsmål til deg. Er det lov å banne på, det her ikke NRK, så det lov å banne. Ja, det lov å banne. Hvorfor I helvete gjør du det? Hvis du vet at du gir bort energien til noen som ikke gir deg noe, hvorfor gjør vi det? Det spørsmålet vi snur tilbake til oss selv. Hvorfor gjør jeg det her? Dette ikke noe smart. Hvorfor jeg ikke snillere mot meg selv? Hvorfor jeg ikke greier mot meg selv? Hvorfor setter jeg ikke opp at først så skal jeg I hvert fall ta vare på meg selv. Først så skal jeg sørge for min fysiske, mentale, emosjonelle, og energetiske eller spirituelle helse. Først skal jeg ta vare på kroppen min. Skal jeg ta vare på minden min. Skal jeg ta vare på følelsene mine. Og skal jeg ta vare på energien min. Skal jeg sørge for at jeg har satt meg opp for å skape den beste dagen og de beste forutsetningene for å ha en bra, deilig og fin dag. For det vi som velger det. Vi må gjøre det. Så vær oppmerksom på energilekkasjen dine. Legg merke til hva du bruker energien din på. Legg merke til hvilke mennesker, for det også hvem. Det ikke bare hva, men hvem dine største energilekkasjer. Jeg har, de ikke her, det vet jeg. Så jeg har mennesker jeg ikke like mye sammen lenger som jeg var I gamle dager. Jeg har andre mennesker som jeg mer sammen nå enn det jeg var I gamle dager. Nettopp fordi at jeg kjenner at det gir meg mer energi. Og det helt greit. Det har vi lov til å gjøre. Det burde vi gjøre også. Bruke tiden vår, ressursen vår, energien vår, den korte tiden vi torsler rundt på den planeten her, og sørge for å ha det best mulig. Og da det å kjenne god energi, omgi oss med mennesker som gir oss god energi, omgi oss med ting som gir oss god energi, helt essensielt, og lære oss å kutte ut energilekkasjer. Neste. Det et spørsmål. Jeg bare kaster spørsmål ut der, så må dere sitte, ligge og henge I luften. Ja, ja, Kevin. Sosiale medier laget for å gjøre deg avhengig. Involvert I veldig mange firmaer I svært forskjellige prosesser. Og det kan være ikke sant, perioder,
men vær oppmerksom på hva gir deg mest igjen. For det en grunn til alt det vi gjør, så det handler om selvrefleksjon. Så hvilke valg har du nå? Hvilke valg har du nå som vil gi deg mer energi i hverdagen? Hvilke valg har du nå som vil gi deg mer av det du vil ha? Jeg har tatt noen helt ekstremt essensielle valg for meg det siste. For 2 år siden så slettet jeg Facebook-appen på telefonen min, for eksempel. For jeg kjente at jeg bare datt ned i det. Jeg har et par andre sosiale medier som jeg ikke bruker. Jeg har faktisk ikke drikket alkohol på 2 måneder, bare for å teste ut hvordan det var. Så det masse ting jeg har gjort nå, bevisste valg jeg har tatt. Jeg står opp tidlig om morgenen, jeg gjør noe som heter kundalini-yoga. Så vi har masse, og pusting hver morgen. Så vi har masse valg nå, rett og slett for å gi oss selv energi, for det noe av det deiligste som finnes. Ikke er det mest smittsomme, ikke bare er det mest smittsomme, det faktisk det deiligste som finnes. Det ingenting som smaker bedre enn smaken av deilig energi. Fokus på deg selv i stedet for omgivelsene. Fantastisk, Benjamin. Elsker det. Det det handler om. Det ikke egoistisk å ta vare på oss selv. Det minst egoistiske du kan gjøre, å sørge for å ha det bra. For når du har det bra, så kan du hjelpe andre å ha det bra. Det svært egoistisk å gi all oppmerksomheten sin til andre. Det litt sånn omvendt paradoks for mange, men det her helt sant. Meditere. Har prøvd noe nytt for friskene. Takk. Nå vi Energy Masters her, vi ikke det? Bra. Nå det masse Energy Masters. Nå det vi skal være alle sammen. Energy Masters, ikke Energy Followers. Slutt å gi den bort til ting og mennesker og hendelser og opplevelser og konspirasjoner og drit som ikke tjener deg. Ferdig snakket. Sånn, og så har vi det neste, siste på det her med energi. For jeg tenker at det vi ser, det det lettere å få minden vår å forstå. Og det her ser vi. Det noen som ser hva det her for noe? Det en lommelykt. Her har jeg en lommelykt. Denne lommelykta her, den symboliserer mitt fokus. Og her har jeg en filosofi og en hypotese og en egenopplevd opplevelse som jeg har brukt mye de siste årene. Og det rett og slett at den her symboliserer min fokus. Så når jeg setter på den, nå dreier jeg meg rundt i rommet her, så lyser jeg på det der borte. Når jeg lyser opp det objektet der, der sitter en kjekk ung herremann med mobiltelefonen sin. Når jeg bruker oppmerksomheten min og lyser her, så går energien min dit. Og da treffer mitt fokus, min energi, treffer det objektet, det første objektet den treffer, og så reflekteres det tilbake til meg. Og da blir det min virkelighet. Det betyr ikke at ikke alt det andre som i det rommet her eksisterer, men akkurat nå så ser ikke jeg det. Nå det bare det jeg retter oppmerksomheten mot, jeg ser. Hvis jeg endrer det, og så retter jeg oppmerksomheten min der i stedet, så det det objektet jeg ser, som reflekteres tilbake til, som speiles tilbake til meg. Men det betyr ikke at ikke det andre her. Så poenget mitt, i stedet for å kalle det law of attraction og masse greier, law of assumptions, så liker jeg veldig godt det her, og det å si at vi lever i en mirror reality. Min yttre virkelighet, mine opplevelser, mine resultater, rett og slett bare et speilbilde tilbake av hva jeg har fokusert på. For det her sant, og det her kan vitenskapen, kvantefysikken og mange andre bevise. Energi følger alltid rett etter fokus. Fokus går først, og så kommer energi rett etter. Fokus, oppmerksomhet. Og energi, fokus, lyser opp det du gir oppmerksomhet til, rett det her. Og virkeligheten din speiler alt tilbake til deg. Så, nå skal jeg sette litt på spissen. Kanskje utfordre noen, kanskje til og med provosere noen. Hvis du lurer på hva du har fokus på, hvis du lurer på hva du har oppmerksomhet på, hvis du lurer på hva som skjer i underbevisstheten din, så det bare å begynne å legge merke til hva som skjer i livet ditt på utsiden av deg. Det veldig mange, ikke sant, som går og tenker på, ja, men underbevisstheten, hvordan omprogrammerer, hva er det jeg går og tenker på? Jeg positiv, jeg spiser sunt igjen, men jeg gjør det, jeg har trua. Nei, du har ikke det, for hvis du hadde hatt trua, så hadde virkeligheten din vist deg det. Ja, men jeg har trua, ja, i bevisstheten din har du trua, men 95% av alt det du går og fokuserer på, det skjer i underbevisstheten din. Så hvis du lurer på hva som skjer i underbevisstheten din, hvis du lurer på hva du egentlig fokuserer på, hva du egentlig gir oppmerksomhet til, hva du egentlig går og tror på, og hva som egentlig er holdningen og mindsetet ditt, da kan du bare se på virkeligheten din og opplevelsen din.
Yes. Håper det utfordret noen. Det utfordret meg første gang jeg hørte det, tror jeg. At jeg må ta ansvar for ikke bare det positive, men også det som ikke så positivt. For jeg har skapt det også. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg skapt det også. Jeg krangler med kona, eller jeg glemper, eller en kunde som ikke vil kjøpe av meg, så har jeg skapt det også. På et eller annet plan. Åh, deilig. Så. Nå er jeg litt spent. Jeg var spent når Harald skrev de invitasjonene. Hvordan kan du koble deg til din mest tiltrekkende kroppsdel? For jeg så at når jeg lagde en presentasjon her I forrige uke, så var det det begrepet jeg brukte. Og da var jeg liksom spent på, hva det de som dukker opp her? Hva de som ser det? Jeg vet at det flere tusen som har fått invitasjoner. Jeg tror vi var en 400-500 påmeldte til det eventet her. Hva de tenker på? Hva det du tenkte på når du hører det? Hva din mest tiltrekkende kroppsdel? Hva din mest tiltrekkende kroppsdel? Og det gjorde vi selvfølgelig for at det skulle være litt tabloid. For det var rett og slett en plot twist, har jeg lært av min sønn at det heter. Så her kommer en liten plot twist. Hva din mest tiltrekkende kroppsdel? Før jeg blar videre, så vil jeg gjerne se her Kine, selvfølgelig, Alexander, hjernen. Alexander, hjernen. Dennis, hjerte. Underbevisstheten vår, programmerer og former oss. Øynene, ja, sant? Det masse bra forslag her. Magen, ja. Og så det noen fysiske, attraktive kroppsdeler. Gjerne glimt I øyet og magen og ansikt og hår og hud og sminke og alt som smil, definitivt. Men hvis vi ser I et sånn scientifically perspektiv, for tiltrekkende, det ordet har vi brukt I et bevisst. Vi kan godt kalle det også attraktivt. Jeg pratet med Harald forrige dagen, skal vi bruke ordet tiltrekkende eller attraktivt? Nei, vi lar oss stå tiltrekkende. For her kommer det. Du klar? Ansiktet, energien, yes. Dere har helt sikkert hørt det alle sammen, at tankene og følelsene våre, vi mennesker, ikke sant, energi elektromagnetisk. Elektromagnetisk. Og hva betyr det? Jo, når du selger fra hjertet ditt, så vil folk kjøpe av deg. Og det her hentet fra HeartMath Institute. De har, hvordan de har gjort det, det vet jeg ikke, men jeg stoler på det her. Det her er torso-energi som de prøver å få fram her. Hjertet er 60 ganger sterkere elektrisk enn minden vår. Og 5000 ganger sterkere magnetisk enn hjernen. Så, ikke sant? Så, og hva betyr det å selge fra hjertet? Jeg vil si at vi har to valg eller to alternativer. Noen av dere... Jeg ser det kommer masse forslag til masse spennende litteratur her og bøker, alt fra reality transurfing, masse annet bra. Noen av dere har kanskje hørt om The Raw Material, The Law One. The Law One prater om at vi mennesker, vi yter service på to nivåer. Den ene nivået service to self, og det andre service to others. Og vi alle mennesker et eller annet sted på skalaen fra service to self, service to others. Og hvis jeg 51% fokusert på service to self, så jeg gjør ting for min del, at jeg skal oppnå noe. Jeg skal nå kopiene mine, jeg skal nå målene mine, jeg trenger bekreftelser og anerkjennelser, jeg vil ha salgsprovisjon, jeg vil ha bonus, bla bla bla. Så jeg kommer fra en minus, jeg skal ha noe. Jeg service to self, det jeg som skal ha. Så jeg kommer fra en minus, og så kommer jeg til en kunde. Jeg vet ikke om dere ser det her. Her har jeg to magneter. De veldig elektromagnetiske. Jeg sitter med to magneter, magnetpinner. Så dette her, her det minus. Jeg trenger noe, og her det minus. Kunde trenger noe, eller har et utnyttet potensial. Så hvis jeg prøver å sette disse minusene her, her ser dere rettere mot jakka mi, for det mørkt. Hvis jeg prøver nå å sette disse minusene mot hverandre, hva skjer nå, folkens? Hva skjer nå? Den bøyer unna. Det klin stikk umulig å få de til å tiltrekkes og komme sammen. Det helt umulig. Og så kan du spørre deg, hva betyr det å selge fra hjertet? Jo, hvis vi gjør det her enda litt enklere, sier at her min ego mind, her det jeg trenger, her det jeg mitt, det jeg som trenger, det jeg som vil bli sett, det jeg som vil bli anerkjent, det jeg som tror på mangel, som tror på død og bedervelse og elendighet, og som tror på avvisning, og som opptatt av å ikke bli avvist, som opptatt av hva andre tenker og mener, at, som tror at jeg ikke bra nok. Det jeg som trenger bekreftelse og anerkjennelse. Dere vet alle hva jeg snakker om, vi har det alle sammen. Ikke sant? Hvis jeg kommer derfra, og jeg gjør salgene mine derfra, fra det jeg skal ha,
ja, men da jeg ikke like tiltrekkende. Og hvis jeg snur det her, og så jeg blitt så gammel, jeg så heldig, så jeg bikka 50 til og med. Så det helt fantastisk. Så jeg har lært å drite i hva andre tenker og mener om meg. Jeg ikke helt ferdig, jeg ikke helt i mål enda, men jeg blitt ganske god til å ikke bry meg så mye om hva andre tenker og mener om meg lenger. Men at og jeg har skaffet meg de fleste tingene jeg vil ha, hus og hytte og motorsykkel og alt det greiene der, så at jeg kan være mer fokus på hva jeg vil gi. Jeg vet at det betyr ikke at jeg ikke får, men det det som fokus mitt. Jeg driver med coaching, jeg driver med salgstrening, jeg driver med utvikling, jeg driver med det jeg gjør. Jeg elsker å gi, jeg elsker å dele, jeg elsker å spre det budskapet her. For jeg synes at dette noe alle burde få høre og lære og trene og drive med hver eneste dag. For det så mye bullshit der ute som fucker med oss. Så vi må på en måte lære å høre og gjøre de tingene her også. Så når jeg da kommer fra AI, boom, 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 så, og jeg kommer fra plussen min, og jeg kommer til noen som har behov for eller trenger, boom, det attraksjon med en gang, ser dere. Den kan til og med ligge langt fra hverandre, og den klikker sammen. Yes. Make it sense, folkens. Nå blir det stille i chatten her. Maker det her sens? Ser dere det? Ja, ser dere det? Forstår dere? Veldig nyttig. Bra, takk Benjamin. Så det her ikke teori. Jeg ser masse hender her oppå. Folkens, dette her ikke teori. Dette her fysikk. Dette her ikke vitenskap heller, for vitenskapen prøver bare å forklare og beskrive virkeligheten den. Så vi dritter i vitenskapen. Vitenskapen har aldri funnet opp noe som helst. Det eneste den klarer å gjøre å bevise gjennom å forklare gjennom modellene sine hvordan virkeligheten funker. Så la oss gå til virkeligheten i stedet. Fysikk en av virkelighetene våre. Dette her fysikk. Dette fysikk. Det ikke teori, det fysikk. Det fungerer på den måten. Så, da har jeg et spørsmål til deg. Så at ikke dette bare blir teori, eller en god idé som du har glemt i morgen. For hva betyr det egentlig å selge fra hjertet? Da foreslår jeg at du tar opp boka igjen, og pennen din, og så trekker du pusten ned i hjertet ditt, og så stiller du deg selv det spørsmålet her. Hva det du elsker? Hva det du elsker med det du selger eller ønsker å selge? I know. Hva det du elsker med det du selger eller ønsker å selge? Og der jeg nok en gang tilbake til kjenn på det. Ikke tenk på det, men kjenn på det. Det du kjenner mye viktigere enn det du tenker. 60 ganger sterkere og 5000 sterkere magnetisk, det du kjenner. Så når du inspirert, når du elsker det du driver med, du inspirert, du glad i det du driver med, du glad i det du selger, du glad i løsningene du gir kundene, du glad i salg, du glad i livet generelt, du glad i mennesker, du glad i jobben din. Så skaper du automatisk bedre resultater. Det handler ikke om 6,3 i snitt, det handler ikke om intelligens. Det handler om passion, det handler om lidenskap, det handler om kjærlighet. Så nå har dere begynt litt, hva du elsker med det du selger, så har jeg et spørsmål til. Dette kan du pandre mer på senere. Hva du elsker med det du hjelper kundene dine med nå? Opplevelsen. God energiutbytte. Elsker at jeg kan hjelpe andre. Elsker å hjelpe andre. Hvor genialt det bra. Jeg elsker svarene deres. Og så tenker jeg, dess oftere du minner deg på det, og dess mer konkret du klarer å være på det, dess bedre vil det være. Jeg elsker coaching. Altså, jeg elsker det dypt og indig. Jeg elsker personlig utvikling. Jeg bruker flere timer om dagen på YouTube, lesing, meditasjon, visualisering, yoga, pusting, bastu, kaldbad. Alle mulige slags rare praksiser. Jeg elsker det. Og jeg elsker å gi det videre til andre. For at jeg kjenner den energien, og jeg elsker den energien jeg har nå, som tre ganger så høy når jeg 53 enn når jeg var 33. Og det vil jeg ønske jeg gi til andre mennesker. Jeg elsker å kunne hjelpe andre med det. Men de, ikke prate om det, men de praksisene, det å gjøre det. Ikke sant? Og når vi gjør det, så får vi automatisk bedre resultater. Hitraten vår blir automatisk høyere, for det blir automatisk mer tiltrekkende. Folk liker å være sammen med deg når du har god energi, og når du driver med det du elsker. Og det du elsker blir du antageligvis god på også. Så det her kan dere leke mye mer med, folkens. Det verdt å jobbe hardt for? Ja, jeg regner med at det en spøk, men hvis du har lyst til å ha 6,3 i snitt, ja, hvorfor ikke? Da kommer du inn på NTNU på informatikk i Trondheim, og det kan være en god utdannelse.
kompisen til sønnen min hadde 6 blank I snitt når han gikk ut fra videregående. Han fikk jobb I Tesla som 19-åring. Og jeg var og kjørte Plaid som han hadde lånt her om dagen. Så det var vel verdt det. Good! Da har vi steg 4. Du klar for steg 4? Nå har vi pratet om steg 1, 2 og 3. Mental trening, mindset og mental trening, energien din og din mest attraktive kroppsdel, hjertet ditt. Steg nummer 4 for å bli en god selger og closer, det rett og slett det her. Slutt å gjøre det som ikke funker. Slutt å gjøre det som ikke funker. Veldig mange har et mål, nå drar jeg bare et eksempel, ikke for å fornærme noen, og det gjelder ingen som rundt her. Men jeg pleier å si, alle ønsker, og de aller fleste I hvert fall, ønsker å være slanke og veltrente. Allikevel så stapper vi oss masse prosessert drittmat inn I trynet. Det jo en veldig dårlig kombinasjon, hvis vi ønsker. Og så ønsker jeg å være våken og opplagt på morgenen, og ha masse energi, så sitter jeg oppe på kvelden og ser på TV eller på iPaden min, og så sitter jeg på telefonen min med blue light inn I søvnehypofysen min en time før jeg går og legger meg etter midnatt. Ikke sant? Vi gjør jævla mye, folkens, som ikke funker. Så la oss bli mer oppmerksom på det som ikke funker. Og la oss nå gå til et par av de tingene som ikke funker så bra I salg. Skal vi gjøre det? Skal vi ha en gjennomgang av de vanligste feilene de fleste gjør I salgsprosessen? Skal vi gå gjennom det? Ja, det et hypotetisk spørsmål til deg som sitter her da. Hvilke feil tenker du mest vanlig å gjøre? Jeg må kaste jakka, det ble varmt her. Jeg har en sånn der strobokaster midt I trynet. Jeg har ikke fått med noe brunkrem I dag heller. Hva de mest vanlige feilene I salg? Informere, ikke bruke ørene. Tenke at det at salg gjør det samme om og om igjen, mens glemmer aktivt lytte, ikke lytte. Yes, veldig bra. Veldig bra. Jeg har samlet de 5 vanligste feilene I salg. Basert på, ja, jeg vet ikke hvor mange tusen kundemøter, både egne og andres, men mange tusen kundemøter og mange tusen salgsprosesser. Egne og andres. Dette ikke nødvendigvis I rangert rekkefølge, men nummer 1. Har ikke et bevisst, konkret og tydelig nok mål med aktiviteten du gjør. Vi ringer, jeg har booket et møte. Jeg ringer, selger. Men her hele poenget. Som jeg sa til dere I sted, hvis ikke jeg har satt meg ned og brukt 5 minutter på å se for meg det ønskede resultatet, så synker hitraten min dramatisk. Og det det jeg mener med, ikke sant? Så en veldig god måte å si det her på, hvis dere har lyst til å skrive ned, det anbefaler jeg alle å gjøre, og det rett og slett, hva skal være annerledes når møtet over? Hvis du stiller deg det spørsmålet til deg selv, når du plukker opp telefonen og ringer, eller du står på stand, eller du går I et kundemøte, eller du har et møte på telefonen, eller live, eller digitalt, eller uansett hvor du har en, I begynnelsen så skrev jeg hva skal være annerledes når dette møtet her over? Og så kjente jeg litt på det, og så skrev jeg, så dukket det kanskje opp en 2-3 ting. Og det det jeg mener med å ha et konkret og tydelig nok mål. Det veldig lett å være generell, men dess mer konkrete vi dess mer tydelige vi dess mer konkret og tydelig svarene vi får også. Og dess mer konkret og tydelig spørsmålene vi dess tydeligere svarene. Så fokuser på det. Vi må ha et tydelig mål med hva vi skal gjøre. Hvis målet å close, ja, men da det som målet da, da må jeg se det for meg da. Og da må jeg se for meg det. Nummer 2, det var det jeg pratet om når jeg banket dør og solgte blomster, ikke sant? Jeg bruker tid I feil møter, feil kunder, feil kontaktpersoner. Mange av oss mer aktivitetsorientert enn resultatorientert. Det fikk jeg spørsmål om, ikke I min aller første salgsjobb, men en av mine første salgsjobber. Helt tidlig I 2000 jobbet jeg I en software-selskap. Sjefen min hadde jobbet I IBM. Og vi kjente på det, var jeg aktivitetsorientert eller resultatorientert? Jeg skal ærlig innrømme nå I ettertid, så ser jeg at jeg var mer aktivitetsorientert, for det var viktigere for meg å nå kopiene mine og antall møter og vise sjefen min at kalenderen min var full og at jeg var I møter, enn hva slags resultat jeg skapte. That's fucking stupid. Sorry my language, but that's fucking stupid. Det veldig dumt å kaste bort tiden vår på mennesker, hendelser som egentlig vi vet innerst inne at det ikke gir oss noe. Samtidig så et paradoks, for jeg sier også det bedre å ta et møte for mye enn for lite, så her handler det om å finne riktig balanse. Men være oppmerksom på hvem du bruker tid med. Og kvalifisere det ganske tidlig. Og hvis du kjenner at det feil, det ikke noe gærent I å avslutte et møte etter kvarter. Det har gjort mange ganger, ja. Hvis du skjønner at det her blir ikke noe. Nummer 3.
Den tror jeg dere skjønner alle sammen, er alt for opptatt av seg selv og sin egne behov, mål og kopier. Rett og slett salg fra ego, ref magnetene. Trenger vi ikke prate noe mer om, bortsett fra en liten ting som jeg har lyst til å si. Som kan være en sånn mind game for deg selv, eller mind hack, som jeg har brukt mye selv. Jeg ser på ego mitt som en egen entitet. Det er stemmen jeg kan høre stemmen i hodet, og det hender jeg prater med ego mitt. Så veldig mange ganger tidligere, når jeg gikk inn i et kundemøte, så litt sånn virtuelt, visuelt, litt sånn humoristisk for meg selv, så sa jeg til ego mitt, «Øy, du, nå kan du stå igjen her, så går jeg inn og har møte, så plukker jeg opp deg på deg ut igjen». Og så det som var funny da, det var at da pleide møtene å gå veldig bra når ego sto igjen på utsiden, og så kunne jeg plukke opp når jeg kom ut, og så kunne ego få lov til å bli enda større og mektigere og finere. Så lek litt med det. Vi må selge fra hjertet vårt, og det betyr å være opptatt av kunden, ikke oss selv. Vi stiller for få dårlige spørsmål og forteller mer enn vi spør, som noen sa her. Og det forskjell på kvaliteten på spørsmålene. Og det femte, veldig mange har ikke en klar og tydelig nok avtalt next step. Vi har hatt et bra møte, møtet funket bra, og så går vi ut etterpå, så skal vi høres til uka. Det holder ikke. Vi må ha en tydelig, konkret dato og tidspunkt. Så tenkte jeg vi kunne gjøre en liten sånn poll, men er det noe av det her du kjenner deg igjen i? Nå tror jeg det kom opp en poll her også. Hva er det du kjenner deg mest igjen i av de her fem feilene her? Når jeg stilte meg selv et spørsmål, så jeg helt åpenbart med en gang hvor jeg slurver mest selv, at the moment. Det kan variere liksom, situasjonsavhengig og gjennom tid, altså. 4. 17, 18. Bra. Det faktisk over 20 år siden jeg på første gang var på kurs i London som het question-based selling, så spørsmålet kanskje det jeg aller, aller best på, og gjennom coachingen min nå, så kanskje der jeg best. Men jeg litt for glad i menneskelige tider, så jeg litt for glad i å prate og bruke litt for mye tid med ting som jeg vet at det ikke blir noe. Det vet du, Harald. Så det min svakhet. Det toeren. Åpenbart toeren. Bra. Så reflekter litt over det og se hva du kan gjøre. Hvilke valg har du for å redusere det, tenker jeg. For slutt å gjøre det som ikke funker. Vi ser. Ble det noen resultater av pollen, Harald? Stille spørsmål. 24 stykker. Nice. Jeg har en NB-NB til dere. Dere klare for en NB-NB? Det betyr notabene, notabene. Vær obs, vær obs. Du klar? Bra, jeg klar. Ingen ønsker å kjøpe produktet eller tjenesten du prøver å selge. Hæ? Hæ? Hva du sier for noe dumt nå, Ole Arvid? Ingen ønsker å kjøpe produktet eller tjenesten du prøver å selge. Kom igjen da. Hva mener du med det da? Ja, ok. Hva mener jeg med det, folkens? Hva mener jeg med det at ingen ønsker å kjøpe produktet eller tjenesten du prøver å selge? Dra et eksempel. Jeg kan bruke meg som et eksempel. Jeg selger salgstrening, jeg selger coaching, jeg selger foredrag, kickoff, personlig utvikling, mental visualisering. Det er ingen som vil kjøpe det, egentlig. De kjøper det, men det er ikke det de vil ha. Hæ? Jeg vet ikke hva du selger, om du selger kaffemaskiner, eller kontorrekvisitter, eller software, eller IT-løsninger, eller mennesker, eller ressurser, eller hva det måtte være, markedsmateriell, marketing, møtebooking, inbound, salgstrakter, digital markedsføring. Ja, Sindre. Yes, Victor, 100%. Kundene ønsker, se på det med stor bokstav, resultatet produktet eller tjenesten dine bidrar til. Kundene ønsker resultatet, ikke det du selger. Og det der er forskjell på. I min verden så er det tre typer selgere, folkens. Det er tre typer selgere. Hva slags selgere er det? Nummer en, ekspeditører. Det er helt greit, for det betyr at noe er riktig gjort på forhånd. Enten er produktene bra, markedsføringen har vært bra, eller du jobber i en bransje eller i et segment hvor man skal ekspedere. Så det ene er ekspeditører, selgere som ekspederer. Nummer to, det er produktpushere. Det er de som prøver å dytte produkt, dytte tjenester, med å prate om, overvise, overtale, vise fram, mase. Ikke så bra, til min mening. Og nummer tre, de som driver med ekte salg.
Og de som driver med ekte salg, de har fokus på hva slags resultat kundene på jakt etter. Og nok en gang, det her ikke teori. Det ikke teori. For steg nummer 5, det nemlig selv det kunden vil kjøpe, resultatet. Og da skal jeg gå kjapt igjennom, bruker bare 2 minutter på en slide, som jeg anbefaler at du enten tar bilder på skjermen nå, du får det i morgen, men ellers kan du ta bilder av mobiltelefonen din, hvis du ikke ser det på mobiltelefonen din. Det rett og slett en øvelse her. Den har jeg gjort så mange ganger. Jeg hadde en workshop i morges med et software-selskap, 10 stykker fra hele Norden. Vi satt og de har brukt mange, mange dager på det å kartlegge resultatet kunder seg på jakt etter. I alt for mange år så har de vært ute og demonstrert og pratet om løsningene, før de nå har skjønt at det handler om å finne ut hva slags resultatet kundene er på jakt etter. Så de har gått dypt inn i hver av disse områdene her, og så har de spurt seg selv, hvilke utfordrende problemer og behov har de som i målgruppa vår? Hva det de sitter og kjenner på i hverdagen sin? Og nok en gang, jeg ser det veldig, veldig, veldig mye bra svar her, men noen ganger så vi for generelle. Så det spissere og dypere vi dess bedre det. Så hva slags utfordring, behov eller problemer har de? Og så spørsmålet, vi på jakt etter å løse behovene våre, problemene våre? Nei, vi på jakt etter å løse konsekvensene av de. Så hvilke konsekvenser, hvilke kostnader, hvilke risiko har disse problemene her da? Både kvantitativt, de litt sånn harde, tid, penger og så videre, og de kvalitative, de softe, følelsene våre, opplevelsene våre. Så det den venstre siden, hvis jeg kan kalle det det, det vi vil bort fra. Og på høyre siden, hvilke ønsker har de, hvilke mål har de, hvilke muligheter har de? Og se på det som står etter der, eller utnyttet potensial, står det helt øverst til høyre hjørne i det grønne der. Nå skal jeg si det. Jeg tror at 80% av salget mitt de siste 10 årene ikke har vært på grunn av behov eller problemer, men på grunn av at de jeg har solgt til har et utnyttet potensial som de ønsker å realisere. Alle har hørt om behovsavdekking, alle er ganske opptatt av behovsavdekking, men jeg tror egentlig ikke vi har så jævla mye behov, for vi er fader med mett og trøtt av melk og honning og renner over hele gjengen. Så det er ikke det at vi har så himla store behov lenger, folkens, men vi har utnyttet potensial. Og det det spennende. Så hvis du klarer å finne det utnyttet potensialet til kunden, og hvilken gevinstverdi det vil gi, da skjer det mye. Italiensk, portugisiske designvare, forbedringspotensial til gulvet for kunder, merverdi, liksom value på proposition canvas. Gå enda dypere inn der, folkens. Virkelig sett dere inn og forstå den her. Jeg skal vise dere et eksempel på det. Jeg skal bare dra ett eksempel før jeg hopper videre til å vise et kjapt eksempel. For 7-8 år siden så var jeg et kundemøte med en salgsjef sammen med en annen selger. Vi skulle selge inn møtebooking. Jeg jobber for et selskap som driver med møtebooking. Og så spurte vi Therese Etun. Så spurte vi Therese alle spørsmål om hvordan vi har det nå, og hvordan det og alt mulig sånn. Og hun fortalte om snitt, salg og hit rate, og selger, og valgte å holde på med alle disse greiene her. Så spurte jeg, hva du finner som mest utfordrende? Nei, ja, ser du noen behov da, liksom i forhold til å jobbe med gjengen, utvikle gjengen, få flere møter? Nei, egentlig ikke. Til slutt så kjente jeg bare at her, det var liksom ikke, det var ikke noe jeg fikk, det var ikke noe jeg fikk fattig her, det var ikke noe konkret nok som jeg kunne selge på. Så til slutt så sa jeg bare, du, Therese, det her må jeg bare si, det her høres helt fantastisk ut. Jeg må si, jeg finner ikke noe ordentlig behov eller problem eller noe ting jeg kan løse her. Og det helt fantastisk, men kan jeg bare få lov til å stille deg ett spørsmål før vi avslutter møtet? Ja, selvfølgelig. Therese, opplever du at du har et utnyttet potensial i forhold til når det kommer til salg? Ja, selvfølgelig. Og det har bare rant ut utnyttet potensial. Det her 7-8 år siden. Det bare et par måneder siden jeg hadde workshop på gjengen hennes. Så vi jobber sammen enda litt til og fra. Ikke sant? Fordi at vi fokuserte på det utnyttet potensialet, og det tror jeg veldig mye å hente på. Så det har jeg lært mye av selv. 80% av salget mitt kommer fra et utnyttet potensial. Og hvis jeg tar en slide frem til, så skal jeg vise dere et eksempel på hvordan jeg har løst det her for meg. For det her har gjort, den øvelsen har jeg gjort mange ganger. Hva typiske utfordringer de jeg selger til har? De har ikke en dokumentert salgsprosess. De har for få kundemøter, og de har for dårlige kundemøter. For eksempel, det har de aller fleste salgsorganisasjoner. Ja, de fleste ønsker seg flere, og de er ikke bra nok. Ok, hva konsekvensen av det? De kaster bort masse tid, de taper penger. Som de kvantitative? Høy risiko for å feile. Hva de kvalitative? Det bekymring, usikkerhet, går ut over selvfølelsen, motivasjon til selgerne, bruker energi på ting som fører til stress og frustrasjon. Ikke sant? Så det vil de bort ifra.
Hva det potensialet? Jo, bistand til å utarbeide salgsprosess, bistand til å trene på det, fjerne frykt og sperrer, øke bevissthet, øke antall kundemøter. Det et utnyttet potensial. Ja, hva skjer da? Jo, da får vi flere kunder, vi får raskere og effektivere prosesser, mestringsfølelse, motivasjon og inspirasjon. Ikke sant? De tingene tapp inn i det, for når jeg vet, jeg sier ikke at jeg skal si det her I kundemøten, når jeg vet det her, når jeg overbevist, og jeg klarer å finne ut hva slags konsekvenser kundene vil borti fra, hva slags konsekvenser de vil ha, og jeg klarer å stille spørsmål om det, så øker sannsynligheten min dramatisk for at kunden har lyst til å kjøpe av meg. Det kanskje noen av dere som har merket at jeg begynte å øke hastigheten på stemmen min litt, og det for at jeg så at klokken var 20.47, så takk for at dere fortsatt her. Nå har vi, jeg skal ikke si bare noen få slide igjen, men vi har ikke så mange slide igjen. Henger dere med fortsatt der ute? Ja, en som Henrik henger med. Henrik henger med. Andrew henger med, Mathias, og det så noen tommel opp. Det bra. Takk for tålmodigheten deres. Dere får premien deres I posten I morgen. Og dere som sitter helt ut, jeg garanterer at dere kommer til å få en ekstra kunde av det. Hvis dere gjør alle de tingene vi prater om her, så kommer dere til å ta tjent inn de par timene mange ganger. For dere kommer til å selge mye flere hvis dere bruker disse prinsippene her. Ikke bare har hørt på det og vært med her, men når dere bruker det her, tar opp igjen det her I morgen når dere får det, eller I kveld, eller I morgen, og I over I morgen, og gjør disse tingene her, så kommer du til å selge mer, så premien din kommer, så takk for at du villig til å sette et par timer til deg selv. Fantastisk. Så, jeg sa at det tre typer selgere. Du har ekspeditører, produktpusher og ekte selgere de gjør tre ting. De finner kundens ønsker, de finner kundens potensial, utnyttet potensial, og så finner de kundens showstoppere. Og så løser de det. Det ekte salg. Nå har vi vært igjennom fem steg, nå har vi kun to steg igjen. Steg nummer seks, det det her. Bli en mester I å stille gode spørsmål. Bli en mester I å stille gode spørsmål, og til å være nysgjerrig. Og hva mener jeg med gode spørsmål, folkens? La meg bare få dra en kort, veldig kort. Jeg var hos mutteren og fatteren her om dagen. De begynner å bli gamle. De har veldig skranten helse, fordi de har ikke akkurat følt de prinsippene her, de har ikke vært sånn kjempeflink til å vare på sin egen helse. Og fatteren dårlig til beins, og så sier mutteren, det har han sagt de siste par årene, jeg lurer på hva det for noe gærent med de beina til fatteren, ja, sier mutteren titt som tett. Ikke sant? Så hun stiller spørsmål, men det et jævlig dårlig spørsmål. For jeg sier, jeg lurer på hva det for noe gærent med beina, sier jeg, hvorfor lurer du på det egentlig? Hvorfor lurer du på hva det for noe gærent med beina til fatteren? Det ikke mye mer interessant å finne ut hva han kan gjøre for noe for å få det litt bedre. Og det eksempelet forskjell på et dårlig og et godt spørsmål. Vi må stille spørsmål som gir oss de svarene vi vil ha. Veldig mange stiller elendige, crappy møkkaspørsmål. Sorry, men det sant. Både til seg selv. Hvorfor får ikke jeg til det her? Hvorfor klarer ikke jeg det? Bare for noe galt med meg. Møkkaspørsmål. Slutt med det. Still mye mer spørsmål. Åh, hvordan kan det bli litt bedre? Hva mer mulig nå? Hvordan kan jeg få det litt bedre nå? Hvordan kan jeg bli litt bedre på det? Hva skal til for at jeg ikke sløser bort så mye tid på telefonen min? Hvordan kan jeg kjenne litt mer energi? Hvordan kan jeg ta litt bedre vare på helsa mi? Hva kan jeg gjøre for noe for å få litt mer kunder og penger og frihet? Det gode spørsmål å stille seg selv. Ikke være for noe feil eller gærent eller et eller annet sånt. Så bli en mester I å stille gode spørsmål og en mester å være nysgjerrig. Jeg tror at det flest her som under på det som fortsatt inne her, som under 30 år, og dere heldige. Veldig mange mennesker når de 40 og 50 år, de har sovnet, de ikke nysgjerrig lenger, for de tror de har forstått alt. Men det ingen som har forstått en dritt om hvordan det universet her egentlig funker. Så keep up asking. Først til deg selv, og så til de menneskene du møter. Og her, nå skal vi ikke gå igjennom I detalj det her, nå har jeg bare ramset opp 7 gode spørsmål som du kan stille til deg selv I morgen tidlig. Hva jeg har lyst til å oppleve I dag? Det spørsmålet der, det har jeg trent meg selv I å stille, for veldig ofte så starter jeg dagen min, så har jeg ikke peiling på hva jeg har lyst til å oppleve I dag. Og så klager jeg og sutter på kvelden for at det ikke har vært bra nok. Men det ikke noe rart det hvis ikke jeg har et bevisst forhold til hva jeg vil oppleve. Hva har du lyst til å spise I dag? Jeg vet ikke hva jeg skal spise I dag, jeg ikke så farlig. Men det ikke noe rart at du klager og sutter da, hvis du ikke vet hva du vil, hvis du ikke vet hva du liker, hvis du ikke vet hva du har lyst til. Så det der et kjempegodt spørsmål å begynne å trene på. Hva du har lyst til å oppleve nå? Hva fem opplevelser jeg ønsker å teste ut nå? Jeg sa 10 for meg selv, jeg har I boka som ligger her.
Hva 10 opplevelser jeg ønsker å teste ut nå? Og det ble nærmest litt sånn der en ny sånn på to-do-lista mi, eller den her lista mi, og det var ganske spennende ting. Jeg skal ikke si hva det var for noe, men et av de var å dra til pyramidene og meditere inni pyramidene, for der tror jeg det helt syk energi. Det en annen sak, det sier litt om meg, så jeg har lyst til å dra til India, men det en annen sak, ja. Men det var noen av de opplevelsene som jeg har lyst til å oppleve nå, når jeg stilte meg selv disse spørsmålene her. Et par av de tingene når jeg stilte meg spørsmålene og fått svar på, har jeg allerede opplevd også. Ikke sant? Så det handler om å stille gode spørsmål til oss selv, og det spørsmålet her har jeg pratet om før, hvilke valg har du da? Hvilke valg har du nå som kan ta deg nærmere det? Jeg spør ikke hva kan du gjøre, men hvilke valg har du? Jeg kan begynne å visualisere, jeg kan begynne å snakke mer positivt, jeg kan begynne å være mer grei med meg selv, jeg kan kutte ut snuse, for eksempel, jeg kan legge meg litt før om kvelden, jeg kan se litt mindre på sosiale medier, jeg kan drikke litt mindre alkohol og trene litt mer, jeg kan meditere eller puste litt oftere, jeg kan ta kalddusj og se på Wim Hof og puste med Wim Hof. Ja, det masse valg. Hva mer mulig som du ikke engang har tenkt på? Det et veldig ekspansivt spørsmål, jeg elsker det spørsmålet. Hva mer mulig? Hva mer mulig som ikke engang har tenkt på? Ja, men det har ikke tenkt på. Nei, tenk på nå da. Hva det som mulig for deg å oppnå eller oppleve som ikke du engang har tenkt på? Fordi at du tenker at du ikke fortjener, eller tenker at ikke det en mulighet for deg, men det en mulighet for alle andre, eller for mange andre. Ikke alle andre, men mange andre. Hvem har jeg lyst til å hjelpe i dag? Det et fantastisk spørsmål når du kommer til salg og coaching, og det å være medmenneske. Hvem har jeg lyst til å hjelpe i dag? Hva den enkleste måten å løse? Så kan du ta et problem på. Utsettelsen din på prokrastinering. Hva den enkleste måten å løse prokrastineringen din på? Hva den enkleste måten å løse at ikke flere enn 10% takker ja til å ville møte meg, 10% titre på møtebokingen min på? Ikke sant? Her kan du putte inn problemstillingen din. Hva den enkleste måten? Skriv spørsmålet. Jeg vil foreslå til dere alle sammen, hvis det dere som fortsatt sitter her og har tommeren oppe og som følger med, selv om klokka snart 9. Skriv spørsmålet i boka di. Legg ned pennen. Det et tips. Les spørsmålet høyt til deg selv. Lukk igjen øynene dine. Trekk pusten. 3-4-5 ganger. Så tar du opp pennen, og så skriver du det som dukker opp. Jeg har flere bøker her, fulle av ting. Og jeg har gjort nettopp det. Og jeg har skrevet spørsmål til meg selv. Lagt ned pen, tatt opp pen og begynt å skrive, og det er helt sjokkert over noen av de tingene kommer opp. Jeg visste ikke at jeg var så intelligent, så antagelig så kommer fra en høyere intelligens enn meg. Men still spørsmålet, lukk en øya, pust på det, ta opp pen, og så stol på det som dukker opp. Yes. Hva en ting jeg kan gjøre i dag for at bam, bam, bam skal skje? Hva en ting jeg kan gjøre i dag for at jeg skal close enda flere av kundene mine? Hva en ting jeg kan gjøre i dag for at jeg skal få enda mer energi? Dere skjønner poenget. Da har jeg et spørsmål til dere som sitter her ute. Make it sense, folkens. Det å stille gode, intelligente spørsmål til deg selv, og gjøre det i boka di, og bli enda bedre til å reflektere over hva du ønsker å oppnå og få mer av i livet ditt. Ja. Det var kanskje et manipulativt spørsmål. Tusen, tiden flyr med deg. Takk, Erlend. Ja, til helvete. Det går alt for fort. Jeg skal stoppe klokka her nå. Aldri vært opptatt av et møte som i dag, så henger veldig godt med. Naha, digger det med pyramiden. Ja, takk. Det gjør jeg jo. Kanskje vi møtes der. Glemte å skrive. Begynner du på ny? Ja. Men det står der på skjermen. Ja. Det gjør det. Fantastisk, folkens. Takk. Utrolig gode de dagene jeg starter med den rutinen, sier Sindre. Fantastisk. Selvinnsikt øker vekst. 100%. Takk. Bra. Supert. Åh, så deilig. Dere, nå dette er siste steget, jeg lover. Så hvis dere bare holder ut nå, så er dette det siste steget. Nummer 1, mindset og mental trening. Nummer 2, bli en energy master. Nummer 3, selg fra hjertet ditt. Selg det du elsker, elsk det du selger. Gjør det du elsker og elsk det du gjør. Det var nummer 3. Nummer 4 var. Hva var nummer 4? Bli en energy master, så var det å stille gode spørsmål til seg selv, det var 6, og så var det å selge fra hjertet, og så var det hvor vi sløser energien vår, og så handler det om stille disse gode spørsmålene. Bra, og nummer 7, det er å lære salgsprosessen. Er du klar?
Den består av fire steg. Fire faser. Første selvfølgelig hva vi gjør før møtet med kunden. Hva skjer før møtet med kunden? Nummer to selve møtet. Nummer tre det løsningsforslaget. Hva vi foreslår som vil løse kunden. Gi kunden det han vil ha. Gi kunden de resultatene han vil ha. Og nummer fire closingen. Så det å lære seg salgsprosessen. Så nå skal jeg gå fort igjennom de fire her. Dere kan se på det etterpå. Jeg skal ikke bruke opp alt det her, men her hele poenget. Det egentlig 5-6 spørsmål vi må stille til oss selv. Hvem vil ha størst nytte av tjenestene dine, og hva kjennetegner de som har størst nytte av dem? Bruk litt tid på det, sånn at du får mest mulig igjen for tiden din. Det ikke alle. Noen sier det, ja, hvem det her passer for? Nei, egentlig alle. Ja, men alle, vi skal selge til alle, vi skal henvende deg til alle, så henvender du egentlig til ingen. Så vær litt kritisk, vær litt kresen, og sjekk hvem kunden din i dag? Hvem som har respondert best på det du selger i dag? Hvem det du liker best å henge med? Hvem som liker best å henge med deg når du kommer til profesjonelt med salgene dine? Hva de opptatt av? Hvilke utfordringer har de? Hva slags resultater de på jakt etter? Og nok en gang, det her handler om å stille seg spørsmål, så nå bare ramser jeg opp spørsmålene. Så når du ferdig her, så kan du ta bilder av den skjermen her også. For det her fortjener faktisk noen timers arbeid å gå inn i det her. Jeg har brukt mange timer på det, jeg vil si jeg har brukt mange dager på akkurat det her. Og jeg og Harald også, i flere settinger så har vi også brukt haugevis av workshopper for å kvalifisere hvem vi skal henvende oss til, sånn at vi får mest igjen for tiden vår. Ikke sant? For det effektivt, men det skal være bra, det skal være morsomt, vi skal selge til de vi tenker at resonerer og som vibrerer og som harmoniserer med vår energi. Hvor og hvordan kan du nå de mest effektivt? Hvilke kanaler? Jeg bruker LinkedIn. Og så har jeg en e-postliste. Jeg vet at det noen fra e-postlista mi her, men den funker ikke så bra. LinkedIn min fungerer ganske bra. Facebook har jeg sluttet å bruke, mens andre her har kjørt annonser på Facebook og Instagram. Så det ingenting som det ene eller andre ikke bedre eller dårligere, det bare at det forskjellig, så vi må finne ut hvor når du dine kunder mest effektivt. For noen det kanskje cold calling, for noen det kanskje være med på eventer. Og her et godt spørsmål, et viktig spørsmål. Hva trenger de du skal prate med og se? Hva trenger de å høre, se, høre og kjenne for at de har lyst til å prate med deg? Og det spørsmålet det egentlig ganske elegant og genialt hvis du kjenner på deg selv. Hva trenger du å se? Hva trenger du å høre? Hva trenger du å kjenne for at du skal ha lyst til å prate med deg? Du må se et eller annet positivt, du må se et eller annet positivt fremtidsbild. Du trenger å høre ting som du resonerer med, du trenger å kjenne en eller annen form for optimisme eller fremtidstro, blant annet. Så jeg ganske bevisst på det her, stiller jeg spørsmål, stiller jeg meg selv når jeg skal gjøre henvendelser eller utsendelser eller ting mot kundene mine. Og spesielt i kundemøter. Og det neste, forbered deg godt og sett deg i riktig mental tilstand som jeg pratet om. Hvis jeg skal holde et førstegangsmøte, så det en helt annen energi enn om et closingsmøte. Ikke sant? Så når jeg bruker type gullvanker, jeg skriver i boka mi og gjør ulike ting for å sette meg i riktig mental tilstand. Og så det en ting helt til slutt. Jeg kaller ikke møteboking. Inviter dem til en prat om de lønnsomme mulighetene du kan tilby. For det det vi må skjønne. Salg handler om å hjelpe andre. Det ikke teori, det faktisk det vi har sett med de magnetene nå. Så se på det mer som, for vi i det her sammen, folkens. Vi har 8 milliarder mennesker på en planet som puster den samme lufta. Vi må hjelpe hverandre. Vi må være greiere mot oss selv og greiere mot hverandre. Så vi må invitere dem til en prat og se på de lønnsomme mulighetene du kan tilby. Det var noen som spurte om møteboking her. Hvis det utgangspunktet ditt for møtebokinga di, at du vil invitere kunder for å se på mulighetene som gjør at de kan få det bedre, da skjer et skift i ditt mindset som gjør at flere vil si ja til deg. Du kan til og med si det samme, men energien din annerledes. Yes. Nå pratet jeg nesten på input og utpust. Det var før møtet med kunden, og så har vi selve kundemøtet. Skal bare sjekke at det går greit her, selv om jeg prater fort. Siste var jepp. Får vi en 90 sekunders dopause? Ja, er det noen som sier. Takk. La oss kjøre på. Du, ta og gå på do, du, hvis du vil det, så kan jeg prate mens, ja. Og så får du det på replay. Sorry, vi skulle selvfølgelig tatt en liten pause, men det her så himla gøy, så jeg glemmer tiden og stedet og alt mulig. Kundemøte.
veldig godt spørsmål å stille seg selv for hver eneste kundedialog. Hvem du egentlig i møte for? Nei, det var ikke for meg selv, nei. Det for kunden, ja. Og det var sånn det var. Sorry. Ja, ja, jeg ikke for meg selv. Vær oppriktig nysgjerrig. Vær oppriktig nysgjerrig. Man kan godt si at jeg nysgjerrig, men det kvaliteten på spørsmålet din som avgjør om du nysgjerrig. Du egentlig nysgjerrig? Hvor nysgjerrig du egentlig på kunden? Hvor nysgjerrig du egentlig på dine egne muligheter? Hvor nysgjerrig du egentlig på dine egne ferdigheter? Hvor nysgjerrig du egentlig på hva det mulig for deg å faktisk skape og få til? Hvor nysgjerrig du egentlig på mye frihet du kan oppleve? Hvor nysgjerrig du egentlig på hva kunden på jakt etter? Jeg tror nysgjerrighet en muskel som må trenes opp, som for de fleste ikke så godt trent. Vi sluttet med den sånn i 4-5 års alderen, for jeg husker alle de ganger jeg spør det. Hvordan det? Hva det for noe? Hva det for noe? Hva det for noe? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Nei, slutt å mas, slutt å mas, slutt å mas. Og til slutt så vi ikke nysgjerrige lenger, for vi tror vi enten så har vi fått så mye avvisninger av det, ellers så bryr vi oss ikke lenger. Så vi må åpne opp det å være nysgjerrig, for det universet her helt uendelig magisk. Og det finnes så uendelig mange muligheter. Så la oss være litt mer nysgjerrig, vi som igjen her. Vær oppriktig nysgjerrig på kundene dine. Skap tillit og kjemi, for vi i det her sammen. Vi skaper det her sammen, akkurat som det eventet her. Hvis ikke dere hadde vært så himla gode til å svare på chatten, til å engasjere dere, hvis ikke jeg hadde kjent all den deilige energien dere sender og gir meg, og den energien vi sammen utveksler alle sammen, så hadde ikke det her vært like bra. Så vi må skape tillit og kjemi, for vi i det her sammen, og det handler om å skape god energi sammen. Og så, et par viktige poenger. Hovedintensjon med kundemøte, hva det? Det to ting som intensjon med kundemøte. Er det noen som kan tenke seg hva det Intensjon med kundemøte nummer en, finne ut hva slags resultater kunden på jakt etter, og hvorfor kunden på jakt etter det. Ikke bare hva slags resultater, men hvorfor. Samt finne ut kundens utnyttet potensial som du kan bidra med. Det hovedintensjon nummer en med kundemøtet ditt, med kundedialogen din. Snakker ikke om det skjer på telefon, eller Zoom, eller digitalt, eller fysisk, eller på en stand. Finn ut hva kunden på jakt etter og hvorfor, og det utnyttet potensialet. Bli enig om neste steg. Og bli enig om neste steg. Det closing i dag, så det kanskje neste steg oppstart. Hvis i dag handler bare om å samle informasjon, og neste steg å presentere et tilbud, ja, men da det. Bli enig om neste steg. Ikke legg på røret, ikke forlat en kunde, ikke shake den i handa, før du blitt enig om tid og sted, når neste gang, og hva skjer da. Så det det intensjonen med kundemøte. Og så det 7 punkter. Jeg går fort gjennom det, for det veldig logisk, og dere skjønner det alle sammen. Pust. Vær til stede. Still spørsmål. Og lytte svarene på følgende 7 punkter. Kundens nå-situasjon avdekket og forstått. Hva det du gjør i dag? Hvordan løser dere det? Hvor mange dere? Hvor dere lokalisert? Hvordan gjør dere det? Vær nysgjerrig. Nå-situasjon. Den helt neutral. Det ikke med behov eller problemer eller noen ting. Den neutral nå-situasjon. 2, 3, 4, 5, 6 spørsmål. Kundens ønsker, mål og potensial. Hva dere ønsker nå? Hva du ønsker å skape nå? Hva du ønsker å få til nå? Avdekket og forstått. Kundens eventuelle utfordringer og behov. Showstoppere. Avdekket og forstått. Hva som står i veien? Hva som bøgger deg mest? Hvor hva du opplever som mest utfordrende? Sant? Avdekket og forstått. Konsekvensene, har du regnet på hva det her koster dere? At det her på en måte står i veien? Hvilken påvirkning har det på deg, på gjengen din? Hva resultatet av det? Og disse ønskene dine, du sa at du ville ha flere, bli bedre på møtebooking, du sa at du ville ha finere greier, du ville ha en ny kaffemaskin, hva dere vil oppnå med det? Hva du ønsker å oppnå med det? Hva du tenker at det vil gi dere? Du har fått mange av disse spørsmålene her intuitivt og subtilt gjennom workshopen her i dag også, eller sessionen her. Vilje og viktighet, avdekket og forstått, ikke sant? Vi kan ha behov, vi kan ha konsekvenser, men det viktig nok at vi faktisk velger å gjøre noe med det? Beslutningsprosessen, hvem som med, hvordan skjer den? Og neste steg. De 7 tingene det vi må være til stede, stille spørsmål, finne ut av og lytte til svarene på, og så må vi lage gode spørsmål til det. Make it sense, folkens. Så enkelt det egentlig. Salg grisenkelt. Altså, salg lett. Det det. Og det moro. For det handler om å hjelpe andre. Og når vi gjør det faktisk fra at det ikke bare noe vi sier, men vi mener det, så selger vi mer. Og når vi elsker det vi
selger, og vi tror på det vi selger, og vi liker det vi selger, og vi husker de tingene her, så er det lett. Er dere ikke enige i det, folkens, at da salg lett? Ikke bare er det gøy, men det enkelt. Kan du gå tilbake til kundemøtet slide kjapp, så jeg kan ta et bilde? Yes. Hvis det var den, så kan du ta et bilde av den. Kundemøte, det det første. Hovedintensjonen med kundemøte. Sånn. Så det var den, og nummer to, det de 7 punktene her. Og den kan dere borre I dybden, og jeg har bare lyst til å vise dere et eksempel, og det går på den med vilje og viktighet, for der vet jeg at det en del som tenker at bare kundene har sagt det, at jo, de kunne godt tenke seg det, så vi I mål, men det vi ikke. Så eksempel, kundens ønske og vilje til endring avdekt og forstått. Så hvor mye ønsker kunden seg borti fra utfordringen, eller dagens situasjon, og til løsningen du kan tilby. Ikke ta for gitt at du I mål. For spørsmålet haster det for kunden, og det viktig nok for kunden? Og det opp til oss å finne ut av. Ikke sant? Veldig mange har lange salgsprosesser, det har vært god energi I møte, det lett å skape entusiasme, det kjempelett å gjøre folk motiverte og glade. Men det ferskvare, så når møtet over, ikke sant? Hvor viktig det da? Hvor lenge husker de det møtet med deg? Det viktig nok og haster det nok at de faktisk villige til å gjøre en investering? En trade-off, en byttehandel. Så da må vi ha noen gode spørsmål, så her noen eksempler, det bare eksempler, dere kan ta bilder av det etterpå, som jeg har gjort det her for alle de 7, så har jeg eksempler der jeg har laget gode spørsmål, flere av dere har vært I møte med, flere av dere har til og med, tenker jeg, kanskje solgt til, eller prøvd å selge til, så dere har hørt noen av de spørsmålene her, men her et av de spørsmålene I oppsummeringen, etter at jeg har funnet ut hvor kunden ønsker seg, nå situasjonen, hvilke ønsker, hvilke potensial, og disse tingene her, så handler det om vilje og viktighet. Som jeg må observere sånn, så jeg oppfatter at du ønsker egentlig mer inspirasjon og mer glede I salget ditt. Og om det ble løst, så ville faktisk det vært positivt for hele avdelingen her. Det ville solgt mer, det ville kunne gjort mye mer morsomt. Yes. Så det på en måte en oppsummering. Det virker som det masse spennende muligheter for deg. Hvor viktig det for deg å få til greiene her, tenker du? Hvor viktig det for deg å få til det her? Hva tenker du at det ville gitt deg og dere å få det til da? Når skulle du ønske at dette var på plass da? Hvordan tenker du at jeg kan bidra best mulig da for at dette skal skje eller for at du skal få det til? Det kan du ta et bilde av det her og det var et eksempel for å vise dere liksom, hvor konkrete vi bør være I å sette opp og lage gode spørsmål til oss selv og trene på det. Jeg hadde en workshop I dag som sagt med en gjeng kunder digitalt. Neste uke skal vi trene på det. Vi har satt en hel dag til å trene på og stille disse spørsmålene for disse 7 områdene her. Med 10 selger og de flyr inn fra både Danmark og Sverige og Norge for å gjøre den jobben her. For de ser at det her vil løfte salget deres dramatisk. Det å bli god til å stille bevisst på hva slags spørsmål vi stiller. Og tren til å stille det, så det skjer som en naturlig flow. Så det ikke et avhør, det ikke et politiavhør det her. Og det skal ikke være noe stakkato, det skal være en flyt I det, men vi har trent på det. Make it sense, folkens. Jeg ser at det skjer litt I chatten her. Får vi tilsendt slidene? Får vi tilsendt møte her også? På mail, det noen som spør? Ja, ja, dere som inn til slutt får vel det. Dere får til med en guide av visualisering under AI, så dere jo kjempe... Det så gøy. Så heldig vi vi som her fortsatt. Løsningsforslaget. Banalt enkelt. Utarbeid et kundetilpasset løsningsforslag med 100% på kunden og svarene fra kunden. Hvis du skal lage et tilbud, hvis du skal lage et løsningsforslag, som jeg alltid gjør til mine kunder, for jeg kjører I en tostegsprosess, jeg selger veldig sjeldent I et første møte, jeg samler informasjon I første møte for å stille spørsmål, og så presenterer jeg et løsningsforslag med det kunden har svart meg på I et neste. Og da jeg fokus på kunden, veldig lite om meg, jeg har om kundens nå situasjon, så de lager en mal som følger strukturen I møtet, de 7 punktene. Og så bruker jeg bilder som symboliserer budskapet. Jeg har brukt en del bilder I første delen av presentasjonen her også. Jeg bruker bilder I løsningspresentasjonen som symboliserer budskapet. Og tenk gjennom hva du ønsker at kunden skal tenke, hva du ønsker at kunden skal føle og gjøre når du går gjennom forslaget. Vær oppmerksom på hva du vil at kunden, ikke hva du skal tenke og føle og gjøre, men hva du vil at kunden skal kjenne når du går gjennom forslaget. Husk å få fram verdien og resultatet, helst I kroner og øre. Hvis du klarer å sannsynliggjøre at kunden tjener en million og du bare skal ha 100 000, da salget egentlig mye enklere å få til enn om dere ikke har pratet om penger I det hele tatt og du skal ha 100 000 kroner, bare for å ta et tall. Make it sense? Yes. Bra.
PowerPointen er verdt en million, du kan få kjøpe den av meg for en tusenlapp. Visualiser alltid ønsket resultat og tro på ja før du presenterer forslaget. Vær så snill, folkens, tren på det her. Jeg sa ikke tro på noe av det jeg sier, test ut. Test ut det her og se om det funker for deg også. Lokke en øye inn og se for deg både ja i closingen og det som skjer etterpå. Og tro på at kunden vil si ja, tro på at kunden får verdi. Det noe du kjenner. Tro ikke bare noe ord i huet, det noe vi kjenner i kroppen vår. Da vi på dagens siste closing. Dere klare? Noen av dere som har lyst til å bli bedre på close? Nå skal jeg bare gå ut her. Nå skal jeg skru av presentasjonen. En gang skal jeg bare se. Hvem her det som har lyst til å bli bedre på closing? Skriv ja, eller jeg, eller vi klar, eller yes i feltet, så jeg ser hvor mange som fortsatt igjen her. Jeg. Det masse bra folk igjen her. Masse tomler og masse ja-er. Så deilig. Dere klare da? Dere klare? Nå skal jeg gi mitt beste closing. Ikke triks, jeg jobber ikke med triks, men tips. Dere klare for mitt absolutt beste closing? Tips. Og masse, ja, og herlighet, så mye flotte mennesker var her. Deilig. Jeg klar, jeg også, til å dele det med dere. Så da deler jeg det. Closing. Avslutning. Jeg sa at vi skulle redefinere closing. Dere, hvis vi gjør de tingene vi har pratet om gjennom den sesjonen her nå, hvis dere leser gjennom det, så vil dere skjønne at bare der så vil mye av closingen allerede ligge. I at dere blir bedre på og bevisst på mindset og deres egne sannheter. Hvis vi blir bedre til å master vår egen energi. Hvis vi blir bedre til å selge fra hjertet vårt. Hvis vi blir bedre til å stille egne spørsmål. Hvis vi blir bedre til å slutte å gjøre det som ikke funker. Hvis vi blir bedre til å stille spørsmål til oss selv. Og hvis vi lærer oss salgsprosessen. Og disse stegene her som står om kundemøte. Finne om kundens nå, situasjon, ønsker potensial, resultater han ønsker seg, eventuelle showstoppere, vilje og viktighet, prosessen. Bare der så har du doblet sannsynligheten for closing. Men her kommer et par, jeg vil si i alle beskjedenhet, et par gullkorn. Ja, det lov å si. Det lov å si det. Ja, det nikkes, det lov å si. Her kommer et par gullkorn. Closing. Husk. Ingenting mer smittsomt enn energien din. Ingenting mer smittsomt enn din energi. Så, presenter og fokuser på det kundene er opptatt av. Ikke sant? Ha en energi, vær opptatt av kunden. Still oppfølgingsspørsmål, sørg for å få bekreftelser og delaksepter underveis. Vær bevisst til stede og oppmerksom på kundens reaksjon, kroppsspråk, kommentarer og det som skjer når du prater. Tillatt sånne kunstpauser som vi har hatt litt her i dag. Jeg har stoppet litt og holdt pusten litt. Bevisst til stede. Vær oppmerksom på din egen pust. Jeg la ut en kommentar på LinkedIn her for en stund siden, så sa jeg du snakker fra der du puster fra. Så hvis du hektisk, hvis du stresset, hvis du bekymret, hvis du nervøs, så du puster herfra, så snakker du herfra. Det her egoet ditt lever her oppe. Hjertet ditt her nede. Inspirasjonen din, kjærligheten din her nede. Så vi må komme ned her i pusten vår. Vær oppmerksom på pusten din. Du snakker fra der du puster. Så hvis du vil ha trygghet, så må du puste helt ned i solarplexuset ditt. Hvis du vil ned i poweren din, så må du puste ned i solarplexus. Hvis du kommer fra inspirasjon og kjærlighet, må du puste ned i hjertet ditt. Da tester du ut nå, så kjenner du at det funker. Det ikke så vanskelig. Det må bare trenes på. Det var ikke det beste closing-tipset, for det kommer her. Når kunden forstår forslaget ditt og tror på resultatet det vil gi. Forstår kunden forslaget ditt og tror på resultatet det vil gi. Husk, ingenting mer smittsom din egen ski. Tror du på det selv? Vil du hjelpe kunden? Smiler og puster du? Når du kan svare ja på alt det der. Og kunden forstår forslaget og tror på resultatet, som selvfølgelig bare et spørsmål, som kan være noe sånn som ser du forslaget her, altså tenker du at vi kan oppnå de resultatene her? Tror du på at vi kan oppnå de resultatene her? Ja, det tror jeg nå. Og her kommer mine closing tips. I følgende rekkefølge, dette de tre stegene jeg oftest har tatt for å close.
Det min favorit closing. Det her første spørsmålet, når jeg kjenner og vet det. Hva tenker og kjenner du i forhold til dette her? Altså etter løsningspresentasjonen. Og så jeg stille. Hva tenker og kjenner du i forhold til det her da? Og så venter jeg på kunden, nei, det ser bra ut det her. Det høres fint ut, eller nei, det ser fornuftig ut, eller uansett hva som svar som kommer. For jeg har jo sjekket at den forstår resultatet, og forstår forslaget og enig i resultatet. Hva tenker og kjenner du i forhold til det her? Ja, så bra. Jeg også. Skal vi se på ordet vi? Skal vi gå for det nå? Skal vi gå for det? Og legge merke til vi. Ikke sant? Det er vi som skal ha det. Skal vi gå for det? Supert, takk. Da har vi en avtale da. Og så ser du, det en kombinasjon av spørsmål og utropstegn, og så strekker jeg frem hånda. Jeg har gjort mange ganger på Zoom de siste par årene, strekt frem hånda, sånn. Skal vi gå for det da? Har vi en avtale da? Og shake hands. Banalt enkelt, når vi har gjort alt det andre riktig. Men det her litt som matematikk. Hvis vi ikke har gjort de seks andre punktene over her riktig, så feiler vi her. Da utsettes prosessene, det må tenkes på, det må skives på og alt mulig. Jeg sa det var noen gullkorn. Det noen gullkorn, folkens, er det ikke det? Hvis dere tenker på det, hvis dere kjenner på det der, trener på det der, og tar inn der, så trenger jeg ikke å si med akkurat de ordene, men lage din versjon av det her, som handler om å stille de gode spørsmålene til kunden etter at du har vært gjennom hele den rekka, fokus på resultatet, fokus på potensialet, fokus på hvorfor. Du vet at kunden forstår forslaget, han tror på resultatet. Hva tenker du ikke bare, hva tenker og kjenner du i forhold til det her? Sier vi der kjære kunde, vi sier selvfølgelig aldri kjære kunde, men det et sånt begrep som sånn, hva tenker og kjenner du i forhold til det her? Jeg jo. Skal vi gå for det da? Super, takk. Da har vi en avtale da. Jeg ser ikke helt, men jeg ser ikke navnet, men tenker du om å forklare hvordan en onboarding ville sett ut? Ja, det vil jeg, det vil jeg nok gjort, og det gjør jeg i selve løsningsforslaget mitt, i tilbudet mitt. Så det jeg har tatt før closingen, for jeg vil ikke, pardon my language, jeg vil ikke fucke til closingen, for det, ikke sant, jeg vil ikke forvirre, jeg vil ikke putte masse elementer inn i closingen. Closingen er rett og slett bare om at vi skal bli enige. Og da må vi vite hva vi har blitt enige om, så da må jeg vite nå situasjonen til kunden, hva kunden ønsker seg, resultatene, gevinsten, verdien, showstopperne, min, det med det jeg spør om, og som jeg forteller om mitt løsningsforslag, og det kanskje onboardingen for meg, så handler det veldig om at jeg har en kort beskrivelse av hva slags workshopper vi skal ha, hva slags moduler, hva vi skal trene på, hva slags coaching, om det gruppe 1-1, live, digitalt, og så videre. Så jeg har fortalt om egentlig, det ikke onboardingen min, men leveransen min, og på en måte tjenestene mine, investeringsoversikten, altså prisene, investeringsoversikten, som alltid er i hvert fall 10 ganger av det kunden får, passer jeg alltid på at kunden tjener minst 10 ganger så mye som det jeg skal ha. Det er i hvert fall det som er målet mitt, å sannsynliggjøre det. Og da er det ikke noen forstyrrende elementer inn i closingen. Vi kan ikke ha masse forstyrrende elementer der. Hvis vi er usikre, så smitter den usikkerheten. Hvis det er masse disturbance, så blir det disturbance. Det er som jeg sier med energi som smitter. Tenker, føler og mener. Det er sykt viktig. Profesjonell, yes. Bra. Når i prosessen pleier pris å komme på målet? Jeg har det. Det min siste slide. Og jeg kaller ikke pris, jeg kaller det investeringsoversikt. I tilbudet mitt så står det investeringsoversikt. Og jeg har et bilde med value høyere enn kost for å symbolisere det. Og det står investeringsoversikt. Og rett før det så har jeg referert tilbake til og sannsynliggjort og fått fram kunden tjener 1 million, jeg skal bare ha 100 000, typ. Som et eksempel. Sånn, det begynner ikke å bli mørkt her, men det mørkt ute, så da skal jeg ta på meg brillene mine, sånn at jeg kan se litt av kommentarene her. Dere, nå, det her var min siste slide. Genialt, tenker du om, forklarer jeg, takk for at du deler. Yes, salg er enkelt. Hva hvis man ikke kan, det er ingen av oss som kan garantere resultater, og det er ofte vanskelig å måle resultater, Tanja. Det er et kjempegodt spørsmål. Men ofte så opplever jeg at de aller fleste skal gjøre en return on investment-analyse. Det er noe ego vårt gjør i forkant, og så er det ikke så farlig i etterkant. Så ofte så handler det mer om en ting som vi mennesker trenger for å beslutte seg. Det er egentlig mer en sånn
ego-greie som trenger den bekreftelsen. Så jeg har aldri garantert noen resultater, og det ikke alltid, det ikke så mange kunder som så opptatt av å måle det heller, men det ofte mange som gjør en ROI i selve den beslutningsfasen før beslutningen skjer. Har du tips til å holde salgswebinar, Niklas? Nei, det ikke noe god på. Jeg holder masse webinarer, men jeg ikke så god på å selge på dem, for jeg ikke så god på sånn der masete gønne på salg på digitalt. Det kan andre få holde på med. Så jeg gir verdi her, så for det være det jeg god på, så selger jeg på møter. Erlend, hvordan får man deg som coach? Det, du får gå inn og du finner meg på LinkedIn. Jeg har en hjemmeside som heter Ole Arvid Lioden også. Jeg tror vi kom på siste slide nå. Takk for to lærerike timer. Har 100 000 i sparekonto. Hva burde jeg investere i, sier Dave. Og det kan jeg fortelle deg en annen dag. Ikke bitcoin. Er det en dårlig idé å holde salgswebinar og foredrag for å selge? Niklas, nei, ikke holde foredrag. Det tror jeg absolutt ikke. Og salgswebinar fungerer definitivt, helt sikkert fortsatt det også. Så der vi bare forskjellige. Det mange som lykkes med det. Men jeg har ikke brukt det som en plattform for meg, men jeg sier ikke at det noe feil med det. Jeg liker det her for å dele kunnskap og energi. Bra! Hvor lenge klarer du å holde pusten på utpust med, på tom mage? Sant? Det kommer seg an på hvor mange dype inn- og utpust på Wim Hof, og hva jeg spiste dagen før, og litt sånn forskjellig alvor. Men jeg har blitt bedre og bedre. Men utpust på tom mage, det ikke all verdens lenge det. Altså, det bedre på innpust på tom mage. Beste VGS-linja for å lære om, det nok YouTube, ja. Men YouTube det som gratis, så må kjøpe noen programmer derfra. Bra, hvis det noen flere spørsmål, det masse gode refleksjoner her. Takk. Invester i coaching, ja. Svært hyggelig møte, jeg har lært mye. Matheus, takk for deltakelse, takk for hyggelig kommentar. Takk for tiden deres. Hvordan kan man tenke hva du har tenkt, uten å spore av hvordan blir en god tenker? Jeg tror ikke man skal være en god... jeg tror det handler om å observere, bli en god observatør, og det handler om å være mindful til stede. Puste dypere, legge mer merke til, og det trenger trening. Jeg var på 10 dagers silent retreat i fjor, uten mobiltelefon, hvor vi satt bare og observerte oss selv i 10 dager. Alt kommer fra trening. Ikke noen ting er gratis. Alle de dere ser med suksess, de har trent, og de har trent mye. Selv det med å holde pusten ute og inne. Wim Hof, han har pustet jæskla mye ass for å klare å holde pusten lenge og gjøre det han gjør. Jeg har drivet med salg lenge, og jeg har tatt mange tusen cold calls, og ble god i det. Bra. Takk alle sammen. Hvor begynner man som selger? Du begynner på et callcenter, som et godt callcenter, eller et sted som det her. Som Buro Academy. Her kan man få opptrening og opplæring som selger. Og jeg, et sted med callcenter hvor du kan gå gradene, eller noen som banker dør, hvor du kan få lov til å gå gradene. Vi må begynne med dørbank, møtebooking, appointment setter, og så må vi jobbe oss oppover. Yes, hvor får vi AI-en? Bra, nå ser jeg det mye gode spørsmål her. De kommer til å dukke opp. Dere får det her, Harald, vil du si, de får det på e-post i morgen. Gjør ikke det? Dere får det på e-post i morgen, det nikkes. Dere får det på e-post alle sammen, så følg med i postkassa deres, og hvis dere ikke får det der, så sjekk i spamfilter, men jeg tror ikke det skal handle der. Det kommer på e-postlista deres, får dere både AI og den guidede lydfilen. To slides ned. Der står det nummer 1, Q&A, der vi nå. Takk for gode spørsmål og refleksjoner. Nummer 2, takk for meg. Der e-postadressen min, LinkedIn-profilen min, telefonnummer mitt. Bonus 1, guidet lydfil. Bonus 2, AI. Den får dere på e-post. Yes! Dere, tusen takk alle sammen. Hvordan blir vi i Buro Academy, spør Håkon. Ta og send en e-post på den e-posten du får i morgen, så tenker jeg det noen som svarer deg på en eller annen måte. Harald kan ta 2 minutter på slutten. Da skrur jeg det her. Dere, jeg klapper for dere. Jeg heier på dere alle sammen, og jeg ønsker dere masse deilige kundemøter.
masse deilig salg, masse deilig personlig utvikling og mental mindset og komme enda dypere I kontakt med dere selv og pusten dere så blir enda bedre til å stille gode spørsmål til dere selv sånn at dere kan få til enda mer av det dere vil. Livet helt fantastisk. Ha en strålende aften, så kommer Harald her og avslutter. Yes. Da må jeg først si tusen takk til Ole Arvid. Jeg håper alle dere som har sittet der hjemme har lært masse. Og det har vært spørsmål I forhold til Burra Academy, neste webinar eller neste event som dette her. I ettertid, når vi runder av det eventet her, så kommer det til å poppe opp en boks hvor det feedback fra dere. Og det også blitt sendt ut en e-post I litt feil. Vi har sendt ut en e-post før eventet, men det kommer en e-post I morgen klokken 12, hvor vi ønsker å høre mer fra dere. Fordi vi på utkikk etter, og vi kommer til å gå ut og finne nye foredragsholdere, eksperter. Vi har et par lined up allerede, så det kommer mer informasjon. Men vi ønsker også å høre hvem det du og dere ønsker å høre fra. Så vi vil ta deres ønsker, tilbakemeldinger og hva dere har satt pris på. Hva dere ønsker å høre mer om. Og gå ut og hente de fagekspertene, så at dere kan lære direkte fra dem. Som dere nå har gjort de 2,5 timene som har vært nå fra Ole Arvid. Så... Vi, alle sammen I Burra Academy, ønsker å si tusen takk for tålmodigheten deres. Tusen takk for at dere deltok. Og så kommer vi til å gi nyhet om det neste eventet som skjer. Så da ønsker dere alle sammen en strålende kveld videre, og fin uke videre også. Ha det bra alle sammen.